Velkommen til Marcel og Arntzen & Beers sitt siste for i år seminar offentlige anskaffelser. I tradisjonstro, jeg tror det det åpne gangen vi gjør det eller noe sånt, så det også en gjennomgang av praksis det siste året, som tema for dagens samling. Vi kommer til å bidra en rekke av oss. Dere har vel hilst på alle sammen før også, så det ikke noe nødvendig med en nærmere introduksjon. Vi har sett på både nytt fra lovgiver, som en klok gjerne kalte et politisk kvarter innledningsvis. Om det blir et kvarter, det jeg litt sånn usikker på. Men i hvert fall så... Vi sitter her. I hvert fall så litt nytt fra lovgiver, litt nytt fra DIFI, litt sånn diverse innledningsvis, før vi går inn på EU-domstolens avgjørelser. Og som dere sikkert har fått med siste tiden, EØS-retten jo litt sånn utilgjengelig for ganske mange. Så vi skal prøve å gjøre noe mer tilgjengelig her, i hvert fall for anskaffelsesmiljøet, og hva som relevant for dere. I tillegg så skal vi da gjennom norske domstoler, det som har skjedd der, og vi skal også gjennom relevant og sentral KOFA-praksis. Så når dere da tar helg sånn ved 12. inn i dag, så regner jeg med at dere skal være gode og mette på anskaffelseshuset i hvert fall. Jeg tenker egentlig bare å gå rett i gang. Vi har tre bolker, eller dette varer til 12, som dere vet. Så vi tenker at vi går igjennom, eller vi har tre pauser. Har sånn cirka tre kvarter på hvert tema, eller hvert innlegg, og så tar vi to pauser underveis. Så selvfølgelig, som alltid, så åpner vi for spørsmål. Og dere kan sikkert også merke at fra tid til annen så har dere selv vært involvert i de sakene som vi kommer til å gå gjennom. Og i den sammenheng så har dere sikkert også mye mer kunnskap om faktum enn det vi har. Og i de ulike sakene vi har vært inne i noen av seg selv også. Men i den grad dere har kommentarer, innspill, spørsmål eller annet, så er det bare å rekke hånden i været. Og gjerne da de spørsmålene som har generell interesse. Er det sånne spesielle spørsmål dere må ta? Jeg vet ikke, for det kommer til oss i pausen, tenker jeg. Det en god inndeling. Ja, det politiske kvarter, det har vi tatt 5 minutter av allerede. Jeg tenkte å gå litt igjennom den stortingsmeldingen om ikke så alt for lenge. Det kan også være greit å vite at terskelverdiene skal justeres, altså valutajusteres. Vi har fått en svakere krone og terskelverdiene skal opp. Kommisjonen har justert sine, mens de norske enda ikke er fastsatt eller kunngjort. Virkningen er da på EU-nivå fra 1. januar 2020. I tillegg så er det jo dette som har vært et ganske stort tema. Det er relevant for mange. Litt usikker på hvor mange som sitter her i salen er relevant for dette med innkjøp av ideelle tjenester. Og reservere da kontrakter til ideelle organisasjoner. Der har vi liksom en ganske omfattende EU-domstolspraksis. Vi har et nytt anskaffelsesdirektiv, og norske myndigheter er ikke helt på linje med EU på dette området, og bruker på mange måter adgangen, kanskje noe videre enn hva EU-domstolens avgjørelser har gitt anvisning på. I tillegg så synes jeg det er også verdt å nevne at siden vi nå skal ha balanserte kontrakter, så er SSA-ene et godt utgangspunkt. SSA-ene er statens standardavtaler og er i utgangspunktet balanserte. Samtidig så legger de opp til at det er betydelige endringer som kan gjøres. Her har jeg bare lyst til å nevne at på DIFI sine hjemmesider så ligger disse statens standardavtaler, og det er en revisjon på gang av de, og det er særlig en revisjon knyttet til IT-anskaffelser, skytjenester og den type ting, som det er verdt å merke seg. Her er det denne siden, altså SSA-en er en god kilde til inspirasjon. En ting er at du sitter som i staten, i sentralforvaltningen og brukeravtalene. En annen ting, sitter du i kommunalforvaltning eller andre steder, ja vel, så er det også avgang til å bruke avtalene, selv om det er statens standardavtaler, og det oppfordres på mange måter til å bruke det. Grunnen til at jeg er med her,
Det rett og slett fordi at det under revisjon, og det synes vi at det bør være greit å kjenne til. Så var det stortingsmeldingen da. Det var jo ventet. Nå kommer det. Nå skal man lage en ny plan for nye og smarte innkjøp. Regjeringen har lyst til å gjøre dette. Dette er ikke noe som sugt fra eget bryst. Dette rett og slett rett sakset direkte fra pressemeldingen til Nærings- og fiskeridepartementet. Det mange gode ambisjoner. Mange planer om planer som skal verksettes. En ting som vi har veldig lyst til å snakke litt om, og det tenkte jeg skulle få Svein Terje til å ta tak i, det dette med innovative nærmere. dette med miljøvennlige anskaffelser. Dette med, hva skal jeg si, offentlige anskaffelser som verktøy, virkemiddel for et grønt skifte. Altså, anskaffelsesregelverket er jo ikke et mål i seg selv, det er et virkemiddel for å nå en rekke andre formål. Og i så måte så brukes anskaffelsesregelverket som et verktøy for å nå miljøpolitiske hensyn og andre type hensyn politisk. Så dette er de handlingsplanene som ligger der. Vi kan jo allerede nå avsløre at dette er en utredning som ligger ute på en offentlig anskaffelse som er sendt til advokater, jurister og økonomimiljøer. Er det ikke så sant, det? Det er riktig, ja. Det stemmer. I tillegg så skal man evaluere og hevingen av nasjonal terskelverdi i anskaffelsesregelverket. Og her ser man at det er en rekke formål man skal utføre. Men jeg tenkte egentlig bare utføre det der litt, som at det er på det grønne skiftet. Det grønne skiftet. Og hva som ligger her egentlig. Ja, dette er jo en plan om å lage en plan, så det er jo et godt utgangspunkt. Men det var litt skuffende å lese stortingsmeldingen. Jeg hadde forventet kanskje at det var litt mer plan i planen, ikke bare en plan om å lage en plan. Og så har jo kanskje noen fått med seg på TV2-nyhetene, og det har jo vært i renovasjonstjenesten sitt fagblad om denne stortingsanskaffelsen, og det jeg synes jeg er ganske morsomt, for det på en måte det setter litt spissen på problemet. Loven sier ganske tydelig i paragraf 5 at du skal legge vekt på miljø. Forskriften sier ganske tydelig i 7-9 at du skal innrette anskaffelsen slik at den hensyn tar miljø. Og så er det jo Stortinget som har lagt denne loven, og så har det vært litt uklarhet i forhold til hvordan han er formulert, hvor streng denne plikten er. Og nå gjennomførte jo Stortinget en anskaffelse av renovasjons- eller renholdstjenester, hvor valgte leverandør sier at de skulle gjerne ønske at miljøet var en større del av konkurransen. Konkurrenten nummer to... Konkurrenten nummer to sier at miljøet burde vært en større del av konkurransen. Konkurrenten nummer tre sier at jeg valgte å ikke delta fordi miljøet var ingen del av konkurransen. Og jeg hadde et møte med Stortinget for 4 år siden for å få miljøet til å bli en større del av neste konkurranse. Og så var det da 100% pris, 0% miljø selvfølgelig. Ingen kvalifikasjonskrav om miljø. Et par kontraktskrav, men det var liksom på nivå at den må ha LED-lys og at den må ha kjøreopplæring i å kjøre miljøvennlig. Og så var det vel ett krav som var reelt. Men dette er jo på en måte Stortinget selv som håndhever sine egne regler. Så det var jo litt skuffende, og da er det jo desto mer skuffende at denne planen om planen ikke sier noe om, ikke gir noen særlige føringer på hva innholdet skal være. Men vi får jo bare si at det blir spennende å se da. Så dette blir neste års stoff egentlig. Det var det jeg hadde sagt om det. Man kan godt si at man kan harselere litt med dette, men skuffelsen har jo vært stor i forhold til at man har spent en forventningsbu som er gigantisk, ikke sant? Samtidig så er det jo en rekke store offentlige aktører som har miljøet som et meget viktig tildelingskriterie. Man ser jo nå blant annet, sånn som Statens Vegvesen, nye veier på store bygg- og anleggskontrakter, så er miljøet betyr mer og mer i disse anskaffelsene. Bare tenk dere liksom en broanskaffelse. Nå skal det bygges en ny Mjøsbro. Den gamle er jo ved å falle ned, så jeg kjører andre veien, holdt jeg på å si. Hvor mye armeringsjern blant annet som skal være med for å bygge en sånn bro? Armeringsjern er sykt billig i Kina.
Og det ganske billig også i Norge. Men det faktisk billigere å transportere armeringsjern fra Kina enn å transportere det fra andre steder i Norge. Og det har ikke blitt stilt noe krav om CO2 footprint, for eksempel, på transport av den type varer. Det kan man fint gjøre, helt lovlig, og så har man på mange måter et, hva skal jeg si, et nordisk marked som kan levere inn med et mye lavere CO2-inntrykk, ikke inntrykk, men avtrykk, enn man har i dag. Så det den type helt sånn konkrete ting. Da hjelper det å tråkke mindre på bremsen og litt mindre på gassen også i kjøreopplæringen til Stortinget. Men altså, hva det som faktisk betyr noe? Det er mange store aktører der som kan bruke anskaffelsesregelverket lovlig, bevisst, til å få store miljøgevinster. Og så skal man tenke seg, ja, men betyr det noe for meg da? Jeg skal love deg at alle dere som sitter her på leverandørsiden, dere emballerer produktene deres. Alle dere som sitter som innkjøpersiden, dere har kanskje et bevisst forhold til emballering. Kanskje ikke. Altså, det sånne små konkrete ting i hverdagen da. Så skal jeg stå her og snakke miljøpolitikk. Nå skal jeg snakke om noe som ligger hjertet vel så nært. Og det er... Nei, altså, spøk til side. Fosenlinjen kan man også si mye om. ATB og andre erstatningssaker, det er på mange måter... Man kan liksom ikke gå gjennom 2019 uten å snakke om Fosenlinjen. Men samtidig så har vi snakket ganske mye om Fosenlinjen før. Så vi kommer til å ta bare egentlig noen highlights. Og et av highlightsene, det jo massiviteten her, ikke sant? Dette de instansene Fosenlinjen har vært gjennom. Hvem tror du har betalt for dette? Du pekker på deg selv? Jobber i Fosenlinjen? Nei. Her, i juni 2013, da startet man en anskaffelse på Brekstad-Valset. I Trøndelag, på Trøndelagskysten. I 27. september 2019 så falt avgjørelsen fra Høyesterett. Så kan man egentlig legge på litt bak her også. For nå man ute etter å gjøre oppgjøret da. Dokumentere at man faktisk har brukt så mye penger som man har brukt. Men uansett, jeg skal ikke gå inn til det. Sentralen her, som du kjenner til, Fosenlinjen. Det også en transporttjeneste. Fosenlinjen. I denne konkurransen så ble kontrakt tildelt Norled, et annet ferjeselskap. Det var tre aktører inne som var inne. Det var Fosenlinjen, det var Norled og det var Boreal. I anskaffelsesdokumentene så endte man opp med å på tildelingskriteriet miljøet så endte man opp med å rett og slett ikke stille noe dokumentasjonskrav. Man hadde tildelingskriteriet miljø, så hadde man ikke noe tilhørende dokumentasjonskrav på drivstoff, olje, forbruk. Og dette ble det stilt spørsmål om av Fosenlinjen i forkant av konkurransen, hvordan man hadde hensikt å evaluere dette. Det svarte man i liten grad på. Så kom anbudsdokumentene ut og fikk nytt spørsmål. Hvordan har du til hensikt å evaluere dette i henhold til krav til forutberegnelighet? Da valgte man å ta inn en kontraktsbestemmelse som sanksjonerte manglende, eller ikke manglende, men avvik fra da tilbudt drivstoff og oljeforbruk, som var en sanksjon som jeg mener det var 1 krone per liter hvis det var alt over 10% avvik. Så det ganske begrenset sanksjon da. Så endte man opp med å tildele kontrakt til Norled. Man endte opp, som dere ser, i domstolene. Og først en forføring. Den vant Fosenlinjen i Sør-Trøndelag tingrett. Den ble anket til lagmannsretten i Frossating lagmannsrett. Den vant de også. Og så endte man opp med et søksmål for tingretten
Og på det tidspunktet da, så valgte man å avlyse konkurransen. Og da sto jo søksmålet igjen egentlig, utelukkende med et krav på erstatning. Og det er det man har egentlig snakket om hele tiden, men det bakenforliggende forholdet her, det er på mange måter så er dette krav om saklig grunn og adgangen til å avlyse konkurranser, i tillegg til lovlige tildelingskriterier, og ikke minst også lovlige tildelingskriterier, men dokumentasjonskrav. ATB ble frifunnet i Sør-Trøndelag tingrett. Dette ble anket, altså erstatningskravet. Dette ble anket til Frostating lagmannsrett, som vurderte spørsmålet, og her var det første gang EFTA-domstolen kom inn. Man hadde en haug med spørsmål til EFTA-domstolen, men av sentral betydning i vår sak, så var det spørsmål om ansvarsgrunnlaget i saken. Altså det vil si ett av de tre vilkårene for å få erstatning, hvilket innebar at spørsmålet her var om det var et såkalt objektivt ansvar, eller om det var et ansvar tilsvarende det vi hadde i norsk rett fra før, i den såkalte Nukleus-saken fra 2001 i Høyesterett. Det var inn i dette. EFTA-domstolen var en sving i Luxemburg, kom tilbake, ganske oppsiktsvekkende, etter min vurdering, med at her er et objektivt ansvar. Altså, enhver feil kan medføre krav på positiv kontraktsinteresse. Det mente Frostating lagmannsrett var en relevant uttalelse, eller rettskilde, men de mente at kvaliteten på rådet det var såpass dårlig at de valgte å ikke legge vekt på det, eller i hvert fall ikke tilstrekkelig vekt, slik at det da overprøvde Nukleus, altså Høyesterett sin egen avgjørelse, tilbake i 2001. I så måte så ble her også ATB frifunnet for kravet på den positive kontraktsinteressen, altså fortjenestetapet på kontrakten, mens de ble pålagt ansvar for den såkalte negative kontraktsinteressen. Det var jo begge to uenige, ikke uventet, og man anket at det Høyesterett. Og da er vi omtrent midt på ark her. Ja. Man anket til Høyesterett. Og Høyesterett, de fikk jo dette sakskomplekset i fanget. Noe slapp inn, noe slapp ikke inn. Men de valgte også å vurdere sin tidligere praksis, Nukleus, opp imot EFTA-domstolens avgjørelse om at Nukleus var for mild. Og de valgte faktisk å forelegge spørsmålet en gang til. Til EFTA-domstolen, og EFTA-domstolen kom tilbake og sa at de sa det ikke, men in effekt så sa de at det vi sa sist gang, det er ikke riktig. Det er faktisk et skyldkrav, forsterket skyldkrav, også for positiv kontraktsinteresse. Ja, da har vi kommet så langt. Tilbake til Høyesterett, og Høyesterett frifinner ATB for positiv kontraktsinteressen, og Høyesterett pålegger ansvar for negative kontraktsinteressen. Det er i korte trekk saksforholdet. Jeg forventer ikke at dere skal huske dette, men det er en grunn til at det står på tavlen. Det er å ta frem i festelag og se hvor galt det kan gå. Men hva er det man kan trekke ut av dette? Det er jo litt det viktigste, ikke nødvendigvis historikken i det. Men dette viser jo egentlig liksom mangfoldet da. Altså, jeg begynte som partner i Arntzen & Beers 6 måneder før dette, liksom, og nå står vi her. Jeg føler det har gått ganske lang tid. Så, men den har jo bare rullet og gått. Men hva kan vi ta ut av det? Det er liksom det viktigste, synes jeg. Et par ting. Det er jo 3 krav for erstatning, som dere vet om. Og det ene, det er at det skal være et ansvarsgrunnlag. Det skal altså være et brudd på anskaffelsesregelverket, som er erstatningsbetingende. Var det sånn som EFTA-domstolen sa første gang, et hvert brudd? Eller var det krav om et kvalifisert brudd? Altså ikke et hvert brudd, men et mer forsterket skyldkrav. Eller krav. Og så er det krav om årsakssammenheng. Det skal være en sammenheng mellom den feilen som ble begått,
og det økonomiske tapet man har litt. Fosenlinjen mente at du skulle ha kontrakten, ikke sant? Mens dersom de hadde saklig grunn for å avlyse denne kontrakten, så er det ingen som kan få den kontrakten. Og det er jo litt viktig å merke seg. Selv om man er offentlig myndighet, eller offentlig oppdragsgiver, så er det ikke noe kontraheringsplikt. Altså, du er ikke sånn til at noen bare tvinger hånden din ned på papiret for å signere. Altså, en privatpart kan også egentlig bare forhandle så mye han vil, og så kan man gå fra forhandlingsbordet, og så sier man at vi har ikke noe avtale, for avtalen, vi er ikke enige om de vesentlige elementene i avtalen. Tilsvarende er i og for seg også for offentlige oppdragsgivere. Så det er hele bakgrunnen av at det er ikke noen kontraheringsplikt, da. Men i forhold til kravet til saklig grunn, og det er det som er det sentrale, og det er det jeg tror vi skal også ta med oss fra denne avgjørelsen her, og det har alltid vært sånn, så det er liksom ikke noe groundbreaking dette, det er jo det at i den grad oppdragsgiver har en saklig grunn til å avlyse konkurransen, så er det ikke noe krav på positiv kontraktsinteresse. Det er det én ting da, man skal huske fra Fosenlinjen, så er det det. Så sitter man nå da i en situasjon som oppdragsgiver og får denne type krav på seg, så er det jo spørsmål. Er det saklig grunn til å avlyse denne kontrakten? Og hvis det er det, så får man vurdere om man skal gjøre det, eller om man ønsker å stå på det man faktisk har gjort og tildele. Så her er det jo litt viktig å se hva var grunnlaget for ATB. Så hvorfor hadde ATB? Det er sikkert et reklamebyrå som har fått ganske mye penger for å skrive det på et kollektivtransportselskap, ATB. Men sånn er det. Høyesterett sier, da ATB avlyste, hadde lagmannsretten i forføyningssaken påpekt to feil i konkurransen. Så er han altså hardnakket i to rettsinstanser, ment at man hadde rett. Og så kommer lagmannsretten og sier, nei, du har ikke rett. Og så velger man å avlyse. Så det er ikke sånn at man har holdt det på å si, gått tilbake i sitt lønnkammel når klagen kommer, og så velger å avlyse. Man har fightet kampen i to rettsinstanser, og så velger man å avlyse når man har tapt. Og det gir seg legitimt det. ATB var ikke enig i lagmannsrettens avgjørelse, men avgjørelsen skapte likevel en rettslig usikkerhet om holdbarheten av prosessen. En slik reell rettslig usikkerhet på et punkt som ikke er av bagatellmessig art, må i seg selv kunne gi saklig grunn til å avlyse en konkurranse, sier Høyesterett. I tillegg var det til mitt syn, og det er sånn, det er ikke avgjørende for Høyesterett, så det vi skal ta med oss her er jo at en reell rettslig usikkerhet som ikke er av bagatellmessig art, det er tilstrekkelig, og så sier Høyesterett i tillegg til det, og det var litt sånn mest sannsynlig for å markere, er at feil ved tilgjengelig miljø ikke var ledsaget av tilstrekkelig dokumentasjonskrav. Denne feilen alene ga ATB saklig grunn til å avlyse konkurransen, slik at ATB hadde et dobbelt grunnlag for avlysningen. Så husker vi jo inngangen min da. Det var jo spurt om disse kravene. Dokumentasjonskravet var jo spurt om før konkurransen kom ut, og etter at konkurransen kom ut i spørsmål og svar, uten at man hadde tatt inn over seg annet enn et kontraktskrav og en sanksjonsmekanisme. Og ATB mente jo på tidspunktet i prosessen at dette var jo ikke noe galt. Og da blir jo spørsmålet, fange bordet da i argumentasjonen, ikke sant? Er det med på det? Fange bordet i argumentasjonen. Og da sier Høyesterett, jeg er ikke enig at vurderingen av saklig grunn bare kan bygge på den begrunnelsen oppdragsgiver ga på avlysningstidspunktet. Så her er det sånn at hva som er saklig grunn er på mange måter et bevegelig mål. Er du med på det?
Og på et hvert tidspunkt så kan da altså oppdragsgiver avlyse konkurransen med saklig grunn. Og så har det vært en sånn teoretisk diskusjon. Jeg kommer tilbake til det på siste sliden. En teoretisk diskusjon, ja, hva er innholdet i saklig grunn? Det er noen objektive vilkår, det er noen subjektive vilkår. Og det som vi skal ta med oss, det kommer jeg tilbake til på neste slide, men det er bare greit å nevne det her også. I forhold til den negative kontraktsinteressen, altså det som skjedde var jo da selvfølgelig at det som skjedde på positiv kontraktsinteresse, var at man da la EFTA-domstolens krav til grunn. Man vurderte det egentlig ikke, for det vurderte man senere på negativ kontraktsinteresse, men man da kom til, så lenge man har saklig grunn til å avlyse kontrakten, så kan man gjøre det uten risiko for å få måtte betale dekningsbidraget eller fortjenestetapet til leverandøren. Det er på mange måter takeaway herfra, så det var ikke noe. Et av da vilkårene var ikke oppfylt. Går vi over på negativ kontraktsinteresse, altså de kostnadene man har hatt ved å delta i konkurransen. Det vil si både advokatkostnader til å forfølge et krav, men også interne kostnader i forhold til å skrive tilbud, bruk av konsulenter hvis det er behov for det og så videre, det var det her. Så har det jo tidligere vært spørsmål om hvilken terskel det har vært på krav til en negativ kontraktsinteresse. Her sier Høyesterett ganske tydelig, ettersom EØS-retten innebærer at det ikke kan oppstille et krav om skyld, kan ikke det tradisjonelle uaktsomhetsansvaret som har vært utgangspunkt for erstatning for tilbudskostnader fullt ut opprettholdes. Så her får vi en endring i praksis. In effect så hever man altså terskelen. Jeg kan ikke se det grunnlag for å forstå norsk rett slik at det gjelder en strengere ansvar for oppdragsgiver enn det som følger av EØS-retten. Etter mitt syn må konsekvensene være at det er minimumskrav som følger av EØS-retten, nemlig krav om tilstrekkelig kvalifisert brudd, trer i stedet for den tradisjonelle aktsomhetsnormen. Og da er vi altså i en situasjon at det man har oppnådd da med et sånt søksmål, det er ikke så alt for mye på positiv kontraktsinteresse, men man har altså oppnådd å heve terskelen, etter min vurdering i hvert fall, så er det noen som er uenige i det. Det kommer litt an på hvilket utgangspunkt man har. Men man oppnår altså å heve terskelen for negativ kontraktsinteresse, ut fra en mer sånn, ja, kan du bebreides for dette? Ja vel, så er du også ansvarlig til å si at ja, men det er ikke enhver feil du kan bebreides for, som utleder krav på erstatninger for negative kontraktsinteressen. Og da blir jo spørsmålet momenter i vurderingen av tilstrekkelig kvalifisert feil. Og det er hvor klar og presis er den tilsidesatte regelen? Ja. Ser man på Høyesterett sin avgjørelse i Fosen, da, så hadde man jo, og feilen som ble begått her, det var jo at man ikke hadde satt opp dokumentasjonskrav til tildelingskriteriet i miljøet. Og så er det en klar regel. Er det noe som følger klart at man skal gjøre? Ja, sier Høyesterett, og viser til klar EU-praksis på området. Men det er ikke alltid sånn, da. Så det er en konkret vurdering hver eneste gang. Graden av skjønn bestemmelsen gir anvisning på. Ofte så er det jo skjønnsmessige vurderinger som skal gjøres. Og enhver feil som gjøres, da. Det er jo ikke dermed sagt at det er erstatningsbetingende for negativ kontraktsinteressen. Og så er det da skyld. Kan oppdragsgiver bebreides for dette? Enten så har man gjort dette forsettlig, grovt uaktsomt, eller bare uaktsomt. Og det er ulike grader av skyld, da. Vi skal se på en sak etterpå her, den såkalte Herøy-saken, hvor det var også ført bevis for at det basically var god grad av kameraderi ved tildeling av kontraktene, og dette ble da et åpenbart tema. Og så er det da om eventuell rettsvilsfarelse, altså det at man ikke vet om reglene.
Er unnskyldig eller unnskyldig? Dobbelt, ja. U. Unnskyldig, ja, nettopp. Så her er det jo sånn sett også et spørsmål. En ting er om man graden av skyld, og også om reglene er kjent. Det siste kan man være ganske kritisk til, spør du meg, med tanke på den her debatten som nå har gått de siste ukene om NAV. Så er det min klare formening at i den grad EØS-retten gir borgerne rettigheter og motsvarende plikter hos staten, ja vel, da er det begrenset grad av, ja men sorry, jeg visste altså ikke om disse reglene. Så det er jo egentlig det som står der. Så her har vi ja, og det som skjedde her da, og grunnen til at man var pålagt, ble pålagt ansvar her, det var jo nettopp at man ikke hadde tatt leverandørmarkedet på alvor. Man hadde fått oppfordring til å handle. Man overså de oppfordringene, satte inn et sanksjonskrav som det var nesten ikke noe innhold i, altså 1 krone per liter for 10% avvik fra oppgitt forbruk. Det er ganske lite. Spørsmålet er om det kunne vært annerledes dersom det var mer. Det tar man ikke stilling til. Men det som var caset her, her har man fått en klar oppfordring til å handle. Man gjør det ikke. I tillegg så bryter man da ganske klare regler. Jeg skal ikke si så mye mer om denne Fosenlinjesaken. Det er ett spørsmål i salen. Det kan vi ta nå. Men vi har hatt et anbud 365-seminar. Et lite øyeblikk bare. Hvor vi har, for dette er jo på mange måter vært, er dette groundbreaking news, og på mange måter vi bare kommer ut av en tørketrommel opp ned om å realitetsorientere oss selv? Eller er det egentlig ikke det? Noen glemte å sette på tørketrommel da, så bare åpne døren, så er det faktisk verden akkurat som det er nå. Hva angår saklig grunn til avlysning, jeg er litt uenig om det, men jeg tror ikke, i hvert fall vår vurdering er at dette er nok så likt som før. Så vi får bruke nynorsken business as usual. Når det gjelder dokumentasjonskrav, så skal jo de tilleggstidene skal jo ledsages av dokumentasjonskrav som sikrer objektiv og etterrettelig etterprøving. Hadde man kommet til noe annet her, så hadde jeg vært litt sånn overrasket. Det er også business as usual. Du skal ha et dokumentasjonskrav. Noen skal kunne etterprøve at den vurderingen som er gjort er riktig. Og det er ikke fordi at man bare skal prikke på vedkommende og irritere, men det er rett og slett fordi at det er krav om etterprøvbarhet i anskaffelsesregelverket, et av de grunnleggende prinsippene. Dernest så er det ansvarsgrunnlag for positiv kontraktsinteresse. Før nukleus så hadde vi altså vesentlig feil. Nå har vi tilstrekkelig kvalifisert brudd. Så er det bare vinkelslipere, som vil si at ja, men dette er vesensforskjellig. Ser vi på momentlisten for hva som ligger i tilstrekkelig kvalifisert feil, så er det omtrent akkurat det samme som ligger i vesentlig feil tidligere. Dette er på mange måter en harmonisering av det EØS-rettslige erstatningsansvaret ved mangelfull gjennomføring og feilaktig håndhevelse av EØS-retten. Generelt. Det er ikke noen særlige regler på anskaffelsesområdet, slik som vi opplever det etter dette. Derimot så har man økt terskelen i Høyesterett sin avgjørelse på hva som er grunnlaget for negativ kontraktsinteresse. Der var det på mange måter et uaktsomhetsansvar tidligere. Nå har man skjerpet det uaktsomhetsansvaret og sagt at det er et tilstrekkelig kvalifisert brudd. Så terskel for å få positiv og negativ kontraktsinteresse er i teorien akkurat det samme. I praksis så vil det nok være noe forskjellig. Og det siste, årsakskravet, det har ikke sagt så mye om her, og det skyldes jo tiden, men der mener vi heller at det ikke er noe særlig å endre på. Da, hvis ikke jeg har svart på det, så det har jeg ikke, da får du stille spørsmål. Jeg bare tenker at denne fergestrekningen har ikke vært uten fergeforbindelse disse 6 årene. Altså, hvordan er dette i praksis løst?
Nei, i praksis så det løst, i hvert fall de to første årene. Eller Fosenlinjen kjørte et lite stykke til kontrakten gikk ut, og så var det et dekningskjøp som man gikk der på en toårskontrakt med ned til Norled. Og hvor, hva som har skjedd etterpå, det vet jeg ikke, men jeg tipper at Norled fortsatt kjører da. Er det noen i salen som vet? Altså, det betyr at det var Fosen som hadde det? Ja. Da hadde jeg et Fosen-foredrag i Trøndelag i Trondheim. Der satt jo ATB i salen. Da var man litt mer forsiktig. Ja, vi jobbet ikke der på det tidspunktet! Ja. Nei, altså, jeg skjønner jo, det er jo utfordrende, ikke sant? Men når vi snakket om dette her på vårt seminar sist, med Anbud 365, så var det sånn... Utgangspunktet, hvis man har dialog da, mellom leverandører og oppdragsgivere, så går denne type feil an å løse. Så kan jo egentlig man si her at Fosenlinjen, de vant saken. For de slapp å betale erstatning, bortsett fra på negativ kontraktsinteressen. Hvis vi tenker på årsaken til hele sakskomplekset, så bare for å reflektere litt, da, så er det fordi at man ikke stilte dokumentasjonskrav til et miljøkriterie som var mulig å etterprøve. Og som i tillegg var et tema både før og under konkurransen. Og da handler det på mange måter om å forsøke å ha en god kommunikasjon og lytte til hverandre. Og jeg håper ikke vi får flere av disse, vi har kalt det saga, vi har kalt det farse, og jeg vil ikke bruke ordet skandale, men at the end of the day her, så er det jo ikke så himla langt unna da. Spør du meg. Man har altså brukt 6 år på å heve terskelen for negativ kontraktsinteresse, og i tillegg så har man betalt for det. Hva ble erstatningsbeløpet? Det er 1,5 millioner kroner. Og det dekker kanskje tingrettsbehandlingen for advokatene, jeg vet, hva vet jeg. Du har hatt noen flere runder da. Det var det. Det var Fosen. Spørsmål til Fosen. Så har vi også hatt en annen sak. Vi har hatt flere erstatningssaker da. Men en annen sak som har fått tydelig oppmerksomhet, det er jo Bane Nor. Det kan godt være det sitter noen fra Bane Nor her. Og dette er på mange måter en konsekvens av at kontraktene har blitt større. Ikke nødvendigvis mer komplekse, men at kontraktene har blitt større. Og så kan man si at ja, dette er en viktig sak for beløpet er så stort. Nei. Det er på mange måter akkurat den samme vurderingen man gjør om dette er en tiny anskaffelse, eller om dette er en kjempe tunnelkontrakt på Follobanen. Problemet er bare at beløpene er så store, og dekningsbidraget i forhold til totalen blir bare, holdt på å si, ikke mye større, ikke dekningsbidraget, men beløpene i størrelse blir større. Case her var jo at Bane Nor på en av disse tunnelkontraktene på Follo, eller ikke på Follo, for det var på Ekeberg Oslo-siden, altså på Ekebergåsen, jeg valgte å tildele kontrakten til Condotto, et italiensk selskap, og det var stilt noen minimumskrav i dokumentene, som da Skanska mente at Condotto ikke oppfylte, som Bane Nor mente at Condotto oppfylte, og tildelte kontrakt. Condotto begynte å jobbe, og det gjaldt ulike løsninger for såkalt fjellforsterkning. Og fjellforsterkning, jeg skal ikke nødvendigvis stå her og si hva det er, for det er sikkert noen av dere som vet det mye bedre enn meg. Men borer man tunneller, så må man åpenbart forsterke noen fjell. Det er sånn, sånn tenker jeg Frida hun ler, og det er en all mulig grunn til å gjøre det. Og det var opp spørsmålet var om dette var et minstekrav eller ikke. Ja, og dere vet jo at i den grad det er avvik fra minstekrav, så er det opp, som utgangspunkt et vesentlig avvik. Og som dere også vet, har man et vesentlig avvik, ja, så skal man også som utgangspunkt avvises. Og det var jo spørsmålet da. Var det et vesentlig avvik, og skulle man da avvises og tildelt kontrakten til Skanska? Skanska gikk jo til søksmål. De har jo for vane å gjøre. De har tapt noen ganger nå i siste, men de vant jo i hvert fall storgevinsten her da.
Det var 308 millioner kroner i tingretten og ble redusert I lagmannsretten til 287. Og så regner jeg med at det tapet imellom der, det dekkes av forsinkelsesrenter. Så det omtrent det samme. Men det var på mange måter spørsmålet. Og det som har vært å dra med seg fra denne Bane NOR-saken, det jo for det første, domstolen har en inngående tolkning. Altså de går konkret til verks I anskaffelsesdokumentene for å se om dette et minstekrav eller ikke. Og de går konkret og grundig til verks I tilbudet til Condotte for å se hvordan dette å forstå. Dette var en sak som ble også satt med fagdommere. Så det var ikke bare tre juridiske dommere som satt der, det var et par andre også som hadde peiling på dette. Og de kom jo til at de skulle vært avvist da. For det var en vesentlig feil. Og så var jo da spørsmålet, ja, men siden dere skulle vært avvist, Condotte skulle vært avvist, så ville det normale være å snu seg rundt og tenke, ok, hvis dere også skulle vært avvist, ja vel, så ville du ikke fått kontrakten. Og det en sånn, altså utgangspunktet, en lovlig finte da. Å si at, ja, men du får ikke erstatning, for du skulle også vært avvist. Og det gjorde det lagmannsretten, altså ikke avviste Skanska, men gjorde en inngående vurdering også av Skanskas tilbud. Og spurte om ja, denne disse fjellstøttene, var det I overensstemmelse med kravene? For hvis ikke det var I overensstemmelse med kravene, skulle også Skanska vært avvist. Og da hadde det stått igjen med null stykker, og da det ingen som hadde krav på erstatning, til tross for at Condotte da gjorde jobben. Så har det vel vært noen utfordringer I forbindelse med gjennomføringen, men det spiller ingen rolle. Og så gjorde man da en grundig vurdering og kom til at årsakssammenhengskravet altså forholdet mellom altså hvis Condotte skulle vært avvist som de mente de skulle, så ville Skanska hatt et tap og det økonomiske tapet. Spørsmålet om det en årsakssammenheng mellom det økonomiske tapet og ansvarsgrunnlaget til Bane NOR. Og det kom man til at det var, og der et skjerpet sannsynlighetskrav, altså det klar sannsynlighetsovervekt for at man ville da fått denne kontrakten. Man kunne jo sagt, ja, men hvis ikke vi kan tildele Condotte, ja vel, da ville vi avlyse det. Da vi saklig grunn for å avlyse, for konkurransegrunnlaget var uklart, eller for whatever reason, ikke sant? Det vurderte man også. Og da sier jo lagmannsretten, for det første, det var en ganske stram tidsramme, og budsjettoverskridelsene som da ble lå I prosjektet var innenfor prosjektets marginer, og I tillegg så dette en entreprise som skal være sømløst integrert med andre entrepriser, så avlyse denne. Det var litt sannsynlig, for da fikk du stor forsinkelse I hele forprosjektet, altså enda større enn den som I dag. Og så endte man opp da, med å både si, ok, ansvarsgrunnlaget der, årsakssammenhengen der, og så var det spørsmålet om, ja, men hvilket økonomisk tap har du da? Og da dekte man fortjenestetapet til Skanska, til tross for at de hadde med seg Sublin, som da en annen entreprenør, I et såkalt joint venture. Men man fikk dekket hele sitt eget fortjenestetap, og så det helt sikkert en avtale mellom Skanska og Sublin I denne joint venture, som fordeler dette fortjenestetapet. Det var den saken. Og det på mange måter de norske sakene som har ledet til erstatning. Det viktig å ta med seg her. Fosen. Det på mange måter en viktig sak I norsk sammenheng. Den har fått alt for stor betydning, spør du meg. Men den har fått mye medieoppmerksomhet, og nettopp det jo to ganger tur-retur Luxemburg. Vel så viktig jo å få stadfestet de kravene som ligger til negativ kontraktsinteresse, at de løftet. Det viktig å få med seg. Det viktig å få med seg at saklig grunn til avlysning alltid medfører at det ikke et erstatningskrav på positiv kontraktsinteresse fra denne Fosen-saken. Fra EU-domstolens side så det en rekke avgjørelser. Vi har gjort et lite utvalg. Utvalget basert på de avgjørelsene som vi mener relevante. De avgjørelser som norske myndigheter ved regjeringsadvokaten har begjært intervensjon I, og på mange måter
de sakene som har en viss betydning. Det man skal huske på fra E-domstolens avgjørelse, da, det er jo at faktum er ganske spesifikt. Blant annet en sak som jeg har tatt vekk gjelder adgangen til å reservere kontrakter for avfallshåndtering i Napoli på grunn av mafiavirksomhet. Ikke særlig relevant for norske forhold, men det er den type saker som vi har på mange måter plukket ut. Vi kunne gjerne stått her og snakket om det. Da hadde det blitt mer stand-up enn noe annet. Da. Så vi har valgt det som har en viss interesse. Og så får dere komme på questbacken og si at vi har bommet eller ikke. Jeg tror vi har truffet relativt godt. Den første saken er rett og slett Falck Rettungsdienst. Det er ambulansetjenester, transport av syke. Og det skjer jo i Norge også. Det skjer både med bruk av private leverandører i Norge, men det skjer også med in-house-produsenter. Type ambulanser som da er integrert i helseforetakene. Og så for eksempel sånn som luftambulansen er jo en stiftelse, ikke sant? Som leverer tilbud til luftambulansetjenesten, HF. Vi har hatt diskusjonen oppe i Trøndelag, ikke Trøndelag, men i Nord-Norge, mellom Babcock som fikk et anbud, og da lufttransport som tappte anbudet, ikke sant? Det holdt vi på, jeg skal ikke si velteregjeringen, men det var i hvert fall ganske mye ståhei om det når du skulle ta over kontrakten, og forsvaret skulle inn og hjelpe til, og så videre. Den saken her sier noe om hva en ideell organisasjon er. Og det er litt viktig å få med seg. Og en ideell organisasjon, som EU-domstolen sier, organization association whose purpose is to undertake social tasks. Det blir et, på mange måter et diskusjonstema, hva er social task? Which have no commercial purpose. Ingen kommersielle interesser. Og da er spørsmålet, ja, men hvem er det som gidder å holde på med dette da? Jo, nettopp, på grunn av ideelle formål. Man ønsker ikke å tjene penger på dette, man ønsker egentlig bare å bidra til, som et supplement til den offentlige det samfunnet. And which reinvest any profits. Altså, du skal ikke ha noen vedtekter som sier at du skal utbytte til private eiere, men du skal reinvestere absolutt alt du tjener i virksomheten. In order to achieve the objective of that organization or association constitute non-profit organization with the meaning of Article 10. Ja. Og det er litt viktig å få med seg, synes vi i hvert fall, for dette er en debatt som går i Norge nå. I hvilken grad du kan reservere enkelte typer helse- og sosialkontrakter for ideelle organisasjoner. Og det er ganske mange ideelle organisasjoner som gjør en betydelig samfunnsinnsats uten kommersielle formål i Norge. Og så har du en rekke ideelle organisasjoner som også gjør en betydelig samfunnsinnsats, som tildeles kontrakter som er reserverte, men som ikke oppfyller dette vilkåret, og ikke oppfyller dette vilkåret. Dette henger ganske godt sammen. No commercial purpose. Du skal ikke ha noen forretningsmessige formål. Det klarer man som flere som regel å fastsette vedtektene i selskapet. Men så har man samtidig noen eiere som ønsker å få ut noe profit. Så her kommer det til å bli, som jeg vi nevnte innledningsvis, på vårt politiske kvarter, en debatt pågående i Norge. I hvilken grad norske myndigheter, eller det nye anskaffelsesdirektivet, legger til rette for og den praksisen som norske myndigheter har i dag, eller om det er færre kontrakter eller færre leverandører som kan levere. Så jeg kan ikke si så mye mer om dette enn at dette er på tapetet, og det vil mest sannsynlig bli et tema, helt sikkert et anbud 365-seminar, eller i hvert fall her i 2020, hvor da utviklingen kommer et stykke videre. Dette er jo en litt interessant sak. Dette er jo den såkalte saken kan rammeavtaler brukes opp spørsmålstegn. Det var jo, kom jo, den er på mange måter mye mer groundbreaking da, enn Fosen, spør meg.
Og spørsmålet her var jo, eller faktum var jo en konkurranse knyttet til renovasjon, innsamling og bortkjøring av avfall, utlyst av et offentlig helseforetak i Italia. Kan man jo spørre seg, hva det EU-domstolen skulle gjort uten italienske myndigheter? Det har vært et betydelig færre antall saker i hvert fall. Omtrent som EFTA-domstolen skulle klart seg uten norske saker. Men rammeavtalen ble etter opsjon utvidet til å omfatte flere oppdrag som kunne gjøre ubegrensede mengder med avrop. Det var egentlig caset. Det to hovedproblemstillinger som reiser seg. Og en av de egentlig ganske selvsagte. Den andre ikke fullt så selvsagt. I hvert fall kanskje ikke en ønsket virkning. Da. Og den ene sies, kan nye leverandører eller oppdragsgivere tiltre underveis i avtaleperioden? Og der har vi jo satt opp svaret. Det sier seg egentlig selv. Nye leverandører kan ikke tiltre, og alle oppdragsgivere som skal kunne gjøres avrop på rammeavtalen må identifiseres på forhånd. Og her har vi jo en ganske betydelig praksis i Norge om såkalte samkjøpsavtaler. Jeg var inne i en case nå ganske nylig, hvor Oslo kommune gjorde samkjøp av kontorrekvisita for, jeg tror det var 15 kommuner på Østlandsområdet. Og det var en betydelig verdi på dette, nei, unnskyld, ikke kontor, men skolemateriell. Og det var en betydelig verdi på anskaffelsen. Men der var det jo klart at de kommunene som ikke var inne i den avtalen, de kunne heller ikke tiltre den senere. Men var man da tiltenkt å tiltre avtalen og sto inne i avtalen, her kan du tiltre på et senere tidspunkt, så er det åpenbart klart at man kan det. Det handler om forutsigbarhet i all hovedsak. Det andre som ikke er fullt så opplagt er jo at er mengdeangivelser nødvendig å innta, og hvor bindende er det estimatet eventuelt. Da sier EU-domstolen at mengdeangivelser, de må inntas. Det gjelder ikke, det var en prosentvis andel av totale innkjøp, da skal du på mange måter si hva det totale innkjøpet forventes å bli. Og når angitte mengdebegrensninger er nådd, kan ikke avrop fortsette, sier EU-domstolen. Only up to a certain quantity, and once the limit has been reached, the agreement will no longer have an effect. Og der er det nok en del rammeavtaler i det norske markedet som syndes. Nå kom jo avgjørelsen her i slutten på fjoråret, men spørsmålet kom jo, kan du bruke opp en rammeavtale? Åpenbart kan du bruke opp rammeavtalen når den løper ut tidsbegrenset. Men jeg ser jo forhold hvor jeg endelig har fått en rammeavtale på plass, så vi har anlitt et volym, og så bare kjøper det på. Så ja, men rammeavtalen er brukt opp etter halvannet år, den skulle bare i fire. Et annet spørsmål er fordeling av avrop under en rammeavtale. Det er et spørsmål om lojalitetsplikt i kontrakten, men dette er på mange måter mengdeforpliktelsene. Og domstolen er ganske tydelig. Og noen vil jo mene at ja, men vi må skille på faktum, og dette er ikke omfattet, og så videre. Utgangspunktet er jo at hvis du leser domstolen på ordet, og det bør i hvert fall være utgangspunktet for en tolkning, tenker jeg, det sier man at once the limit has been reached, the agreement will no longer have any effect. Ja, men vi har jo en fireårsavtale. Sågar fem år! Det er bare gått to! Nei, vi fortsetter å kjøpe de tre siste årene. Da er det en ulovlig direkteanskaffelse. Her kunne man satt opp det røde lyset, tåkelur og hva egentlig du kan få til. Her er det, hva skal jeg si, ulent terreng da. Så ser jeg noen av oppdragsgiverne i salen smiler. Nå ser jeg ikke på dem, for jeg så... Så jeg ikke avslør det. Men dette er utgangspunktene, og så vil man selvfølgelig tolke og vri og vende dette. Men her er det en del rettslige spørsmål som oppstår, som man ikke bare sånn bluntlig kan se over. Vi har hatt mange saker knyttet til lojalitet i rammeavtaler, altså hvor du kjøper fra andre enn de som er i rammeavtalen, eller du kjøper mindre enn det som er i rammeavtalen. Dette er noe annet. Dette er på mange måter innenfor rammeavtalen.
om rammeavtalen brukt opp eller ikke. Og da blir det jo spørsmålet. Ja, ok, greit. Jeg ikke helt sikker på hvor mye jeg skal ha, men jeg vil i hvert fall ha den avtalen i 4 år, så jeg bare kliner til. Yes, nå skal jeg ha masse nye produkter. Hvilken konsekvens for det da? Du har et leverandørmarked som skal prise dette også. Og hvis du sier at du skal ha ekstreme mengder, så vil man jo forvente at det en lavere enhetspris per enhet. Og så et spørsmål. Ja, men vår volumangivelse, den jo uansett ikke bindende. Ja, da bada. Det har ingen rettslig konsekvens. Det jo også et, hva skal jeg si, et usikkert spørsmål da. Så her kommer vi til å få, tror jeg, noen utfordringer going forward. Jeg har allerede mottatt, eller det har jeg sagt før også, men det jo leverandører som konkurrenter til valgte leverandør, som har begynt å sende brev til samtlige oppdragsgivere som det har vært konkurranse på de siste 4 årene, og spurt om volum som avropt på inneværende avtale, nettopp for å berede grunnen enten for ny konkurranse eller for ulovlig direkteanskaffelse. Jeg synes det relativt kreativt, da, men og da var spørsmålet, ja, hva skal vi gjøre med dette? Så jeg må i hvert fall svare. Kan ikke holde kjeft. Og så svarte man etter beste evne. Men det er noen uløste spørsmål, da. Hva betydningen for nye avtaler etter denne avgjørelsen? Det jo en ting. Men hva betydningen i etterkant? For nye avtaler. Hva om mengder ikke angitt? Det kan ikke være noe ulovlig direkteanskaffelse av noe som ikke angitt, vel? Det ikke noe estimat. Det da en ulovlig anskaffelse? Nå går jeg ikke hit for å sjekke SMS, men for å se hvor lang tid vi har igjen. Det greit. Skjønner av de greiene. Ser tiden flyr også. Så det har vi her, da. Avvisning. Så jeg kan ikke si så mye om dette. Det som viktig å si her jo, dette jo en regel som har kommet med det nye anskaffsdirektivet, i den grad du har fått sagt opp kontrakter hos oppdragsgivere tidligere. Spørsmålet om det kan brukes som da, holdt jeg på å si her, med et sånn antisipert mislighold for inneværende kontrakt, og at det da kan avvises. Det skal man bruke med en viss grad av varsomhet. Jeg trenger ikke gå inn i faktum i saken. Det som det viktigste her, det at det såkalte proporsjonalitetsprinsippet, det skal respekteres. Det ikke sånn at enhver feil er grunnlag for avvisning. Man kan jo tenke seg, jeg har vært faktisk borte det tidligere også, leverandører som ønsker å ta ut søksmål, men som vegrer seg for å gjøre det, til tross for at de har en veldig god sak, ikke gjør det fordi at man har denne bestemmelsen her. Og et søksmål kan det være veldig legitimt, det. Den saken jeg snakket om akkurat nå endte jo med at faktisk oppdragsgiver måtte betale dekningsbidrag. Men var veldig, veldig klar på at dette var litt utfordrende for å vedkomme. Den kan jeg hoppe over. Hvis vi ser på praksis fra norske domstoler, så i forhold til tiden nå, hvis vi egentlig hatt en liten pause, det behov for det? Eller skal jeg gå og bruke et kvarters tid på de norske domstolene, og så tar vi en pause et kvarter, og så går vi rett på... Hva tenker dere? Da kommer questback-skjema, fleksibilitet. Det bra. Kvalifikasjonskrav. Blue Aerospace. Her har vi på mange måter delt inn dette i litt noen bolker. Vi starter tidlig i kontrakten, eller i anskaffelsesfasen, og snakker om kvalifikasjonskrav. Og når det gjelder kvalifikasjonskrav, til det så er det egentlig å si at utgangspunktet, det en tolkning av anbudsdokumentene. Domstolene her, som gjaldt Blue Aerospace,
Det var en ganske konkret tolkning. De var grundige. De gikk grundig til verks for å tolke hva var det kvalifikasjonskravene var. Her var det spørsmålet om et quality management system som BlueSpace ikke hadde, men som underleverandøren hadde. Når man da selv var kontraktsansvarlig, så måtte man jo selv ha dette kvalitetssikringssystemet. Det sier seg egentlig selv. Men det som take-out her, det at det super intensiv prøving fra domstolene på både kvalifikasjonskravet og innhold i det, men også bare selvfølgelig på vedkommende leverandør hadde det. Presis veidrift også en ganske interessant sak. Dere kjenner når jeg sier 23.5, så vet dere jo selvfølgelig at det ettersending og avklaringsadgang. Ja. I hvert fall så vet dere det nå. Og det jo en interessant case, fordi at spørsmålet var om man hadde en plikt til, etter å ha avvist leverandøren, ikke benyttet seg sin rett til å avklare. Og man hadde en plikt til å avklare, og en eventuell avklaring ville etter presis veidrift sin oppfatning medført at ja, men da ville man ikke blitt avvist. Og da sier lagmannsretten ganske klart, avklaringsplikten, og dette verdt å merke seg. Ut fra dette rettskildebildet er det lagmannsrettens oppfatning at det klare rettslige utgangspunktet at leverandøren har risikoen for innhold i tilbudet, herunder for innholdet i dokumentasjonen for oppfyllelse av kvalifikasjonskrav, at oppdragsgiver ikke har noen plikt til å foreta avklaringer. Utgangspunktet, ja. Ingen avklaringsplikt. Slik plikt kan imidlertid foreligge i spesielle tilfeller, så er det en unntaksregel. Det gjelder særlig der det i lyset av de grunnleggende anskaffelsesrettslige prinsippene kan fremstå som urimelig, uforholdsmessig eller i strid med likebehandlingsprinsippet, at ikke oppdragsgiver foretar en avklaring. Det er på mange måter en sånn urimelighetskontroll, da. Litt sånn tilsvarende de ytre rammene for det innkjøpsfaglige skjønnet, egentlig. Og så har du dette kan for eksempel gjelde for uklarheter i tilbudet, skyldes uklarheter i konkurransegrunnlaget. Så etter dette så vil dere mest sannsynlig få, når dere får den type småoppdragsgivere, ja, men du, at ikke jeg gjorde det sånn, det skyldes jo at konkurransegrunnlaget var uklart, med referanse til presis veidrift sin avgjørelse i lærmannsretten. Så dette er verdt å merke seg som oppdragsgiver i salen. Ingen avklaringsplikt, men det kan være en avklaringsrett i særlige tilfeller dersom det et uklart konkurransegrunnlag, som ett eksempel. Avvik og forbehold også. Dette er jo en interessant sak. Når det kontrakt inngås da, i anskaffelsesregelverket? Det noen der signert. Og hvis man har akseptert forbehold i kontrakten og signerer, eller unnskyld, hvis man signerer, så har man også implicit akseptert forbeholdene. Dette var en case oppe på Eidsvoll, hvor man hadde en utfordring knyttet til prissetting. Man krevde prosentvis påslag på innkjøpspris. Det er ikke uvanlig. Her hadde leverandøren hatt prosentvis påslag på veiledende pris fra grossistene, hvilket da også innebar ikke bare sitt eget påslag, men også grossistens sitt påslag. Og det ble jo da en tvist i etterkant, og dette hadde man jo på mange måter signert på. Og da var jo spørsmålet, ja, men hvem har risikoen for dette da? For vi ville jo ikke betale så mye penger, for det var vi ikke inngått noen kontrakt om, så det var et spørsmål om etteroppgjør, rett og slett. Og her kommer lagmannsretten til. Også en grundig tolkning av dokumentene. Kan ikke se at tilføyelsen fra Lunder og Aas ut fra en alminnelig objektiv fortolkning av tilbudet i lys av konkurransevern kan ses som et forbehold. En eventuell uklarhet i tilbudet vil etter lagmannsrettens syn måtte gå utover Lunder og Aas. Så her fikk altså Eidsvoll kommune krav på tilbakebetaling. Hadde domstolen kommet til at dette var et forbehold, så ville Eidsvoll kommune ikke hatt krav på tilbakebetaling. For da hadde man akseptert det forbeholdet. Så en konkret tolkning, hva er det som er et forbehold i kontrakten? Og hvis det er et forbehold i kontrakten, ja vel, så er dette akseptert. Dette er Rauma helsehus. En erstatningssak også, men vi har tatt den rett og slett med, og det viser jo på mange måter hvor uklart dette bildet er.
Dette var Hent sitt tilbud, som spørsmålet om det var skulle avvises, fordi det inneholdt enten da et gammelt anskaffelsesregelverk, vesentlig forbehold mot kontraktsvilkårene, eller vesentlig avvik fra kravspesifikasjonen. Og her var også domstolen veldig konkrete. Dette var et erstatningssøksmål, hvor Veidekke tok ut søksmål mot Rauma kommune. Og her går man konkret til verks også, og her deler lagmannsretten seg et flertall og et mindretall, hvor flertallet synes at det er ikke et forbehold, for uttalelsen var for vag og skjønnsmessig, så det er ikke noen kontraktsrettslige eller noen rettsvirkninger etter forbeholdet. Så skal jeg si så mye om det. Men vektla formuleringens innholdsmessige plan, og at formuleringen innebærer at det ikke er et kontraktuelt forbehold, men heller en opplysning. Jeg har prøvd meg på dette i en kontrakt, jeg også, og si at til orientering så er dette utfordrende å få aksept for andre steder, men at vi kan gjerne akseptere det, jeg sa ikke det siste, men det ble tolket som et forbehold og avvisning da. Så nok en gang, en konkret vurdering av hva som ligger i forbeholdet. Mens flertallet fant at det ikke da var forelå et avvik, og la vekt på praktisk betydning av avviket. Dette er et helsehus som står midt i, det er vel ikke Rauma sentrum, men det er vel på Åndalsnes, vil jeg tro. Det er en, ja, hvor instruktiv den er, det er jeg litt usikker på, men det viser at det er en konkret vurdering som legges til grunn, og er en av de erstatningssakene som har fått, hva skal jeg si, medieoppmerksomhet, i hvert fall i anskaffelsesfaglige media og lokalpresse. Når det gjelder Balsfjord Maskin og servicetjenester, det er også en interessant sak. Dette var jo ved vintervedlikehold. Her hadde en av leverandørene priset 8 roder ut av 13, mens anskaffelsesdokumentene la til grunn at du kunne prise, skulle prise 1 og 1 rode. Da var spørsmålet at det var et avvik, da. Og det kom domstolene til at det var. Og i så måte så var dette en rettmessig avvisning som følge av et vesentlig avvik. Og her gikk domstolen også konkret til verk, så var det grunnlag for å prise flere roder sammen, eller var det ikke grunnlag for det? Det er ikke uvanlig at det skjer, og så gir man en rabatt, ikke sant? Men i dette tilfellet her, da, så var det jo, skulle man gi en mannskapsplan per rode. Og det er jo, kan man jo gjerne gjøre. Også selv om man gir kombinerte tilbud. Men samtidig så står det altså at hver rode skal prises separat. Og da hadde man gitt en fellespris på 8 roder. Altså avlysning. Så er det avlysning. Prosjektbygg AS. Den kom jo i tid før Fosen-linjesaken, som også gjaldt saklig grunn. Og det som også er her, grunnen til at den er tatt med, er på mange måter å si at dette er tilsvarende rettspraksis som i Fosen-linjen. Så det er på mange måter konsistent. Her hadde man saklig grunn til å avlyse konkurransen, men at det er en konkret vurdering i hvert enkelt tilfelle. Dette gjaldt altså Ivar Aasen-bygget på Høgskolen i Volda, eller Høgskolen som det heter der. Og i så måte så hadde man betydelige utfordringer, og hadde saklig grunn til å avlyse. Her var det jo slik at selv om man hadde da Volda bygg og prosjektbygg ble tildelt kontrakt, ja vel, så valgte man likevel å avlyse, det kan man gjøre hvis man står igjen med en leverandør, for det var jo case at prosjektbygg skulle avvises, og utgangspunktet her var at bygget kunne ikke driftes som høyskole i prosjektperioden, slik som man har forutsatt i konkurransegrunnlaget. Man måtte leie brakkerigg for 43 var det millioner, tror jeg. Store økonomiske konsekvenser. Og i tillegg så måtte man flytte, utsette byggestart, og i tillegg så var det noen utfordringer med noe brann og anlegg og så videre. Så her ser man jo klart at her er det terskelen for saklig grunn. Den er lav. Den skal være lav. Her var den klart oppfylt. Dette er de rettslige utgangspunktene for LeVar, de rettslige utgangspunktene for saklig grunn. Disse gjentas også i Fosen-linjen.
uten virkning. Herøy kommune. Dette er omtalt som liksom... Dette er vel skandalen, da. Hvis man skal liksom ha se- og hørtilnærmingen på det. Dette er også et omsorgsbygg. Helsehus var nesten ferdig. Og så kom søksmålene haglene. Og mannen ble kjent erstatningsansvarlig på omtrent alt som man kunne bli kjent erstatningsansvarlig på. Og i tillegg med overtredelsesgebyr fra domstolene. Så dette er vel den tredje saken som gjelder ugyldighet etter det nå nye direktivet, eller regelverket, som ikke er så nytt lenger, i norske domstoler. Vi har en sak fra Senja tingrett, vi har hatt en sak for Gjøvik tingrett, og nå har vi også en sak her oppe fra Hålogaland. For det første, det som er verdt å ta med seg her, er at oppdragsgiver har et ansvar for å fastsette kontraktens verdi og kunngjøre riktig. Det er på mange måter utgangspunktet for denne casen her. Og i tillegg så er det, som jeg ikke bruker så mye tid på, for det er en veldig konkret vurdering, det er spørsmål om korrupsjon, kameraderi, tildeling til kompiser, gamle studievenner og så videre, som ikke nødvendigvis har så stor betydning utenfor denne kretsen her. Men det jeg synes dere skal legge merke til, det er det Høyesterett sier her. Det er, unnskyld, Hålogaland sier her. Og det er jo det at det er strenge regler for beregningen. Beregning skal være holdbar på kunngjøringstidspunktet. Grundig og solid verdiberegning, som er lojal mot anskaffelsesregelverket og basert på et forsvarlig grunnlag. Skal forhindre omgåelse av regelverket. Jo nærmere verdianslaget en terskel er, jo mer kreves av beregningsgrunnlaget. Så du kan ikke dele opp kontrakter fra kommuner, og jo tettere du er på en EØS-TED-anskaffelse, jo mer hva skal jeg si, forsvarlighet vil det da kreves. Dette er på mange måter den siste saken jeg tenkte å ta. Det er noen spenstige grep, da. Selekteren, noen som sitter fra Selekteren her. Kan du slå av kameraet nå? Dette er jo, jeg må si at dette er i overkant, men det er sånn der da. Det var politiet som hadde innkjøp. Det var en begjæring til, jeg mener det var Oslo byfogdembete, så tingretten her. Og det fikk ikke medhold, og før den da kom i Borgarting Ramasøy, så begynte man å utvide søksmålsgrunnlaget. Først kunne retten beslutte midlertidig forføyning, det vil med andre ord si Borgarting Ramasrett, etter at man da hadde inngått kontrakt. Og det er det som kjent, har du signert kontrakt, det er vel som har mistet forføyningsinstituttet. Her hadde man jo forføyning i første instans, ventet med å signere kontrakt til den var på plass, og så signerte man kontrakt, og så var det likevel en anke, og da er det jo sånn at ankene avvises. Fordi hun har ikke noe rettslig interesse. Ja. Det neste her kunne da retten kjenne kontrakten uten virkning. For når man da hadde signert kontrakten, så var det jo en spennende advokat som tenkte, fader, denne kontrakten må vi få kjent uten virkning. Men da på mange måter utfyller du påstandsgrunnlaget da. I lagmannsretten, som tingretten ikke hadde grunnlag for å gjøre, fordi de hadde jo ikke noen signert kontrakt på det tidspunktet. Det sier lagmannsretten ganske klart. Midlertidig forføyning går ut på at saksøkte oppdragsgiver skal unnlate, foreta eller tåle en handling. Det er litt sånne rettslige begreper som vi fra tid til annen bryter med. Mens en midlertidig forføyning kan ikke gå ut på å konstatere visse rettsvirkninger av en kontrakt. Det er altså, du får ikke forføyning på at noe skal kjennes ugyldig. Da. Sant? Og det er verdt å merke seg. Så får du det på råd igjen. Så får du bare si at vi trenger en second opinion. Og så for å ta kontakt. Da er jeg ferdig med det politiske kvarter. Jeg gikk litt over tiden der. Og EU-domstolen og norsk praksis. Av høydepunkter, eller ikke høydepunkter, men av oppsummering, så kan man godt si at det er færre saker. Få prinsipielle saker. Men de prinsipielle sakene som er der, de er viktige. Og mange av de sakene som har vært her, de stadfester tydelig praksis, men merk dere særlig Fosen, og merk dere denne EU-domstolsavgjørelsen på rammeavtaler, så skal det gå dere godt.
Før pausen så var vi gjennom det politiske kvarteret. Vi snakket så vidt om miljøkrav, offentlige anskaffelser. Vi snakket om revisjon SSA-ene. Og ikke minst snakket vi om noen reviderte terskelverdier også. Vi har vært innom EU-domstolens praksis. Vi har vært innom norske domstolens praksis. Og dere vil mest sannsynlig kjenne til og vite at det er flere saker. Vi har gjort et fornuftig utvalg, mener vi, av ting som er praktiske både for oppdragsgiver og for leverandører. Nå, etter pausen, eller altså nå, er det Svein Terje, Line og Kristine som skal ta oss gjennom vår angivelig viktigste rettskilde. Jeg er tvilende selvfølgelig, men det er altså klagenemnden for offentlige anskaffelser. Formelt sett, meget viktig. Reelt sett, meget formelt sett. Hvis du tar lufta ut av hele foretaget vårt her. Det er noe skal jeg gi meg. 100 saker på 100 minutter. Espen hadde jo politisk kvarter, så da skal jeg bare få ta statistisk kvarter. Vi kan angre på at dere ikke gikk i pausen. Nei, dette er de harde statistikkene fra Klagenemnda for offentlige anskaffelser, KOFA, i 2019, 2018 og 2017. Og det er jo alltid spennende å analysere tall, så spørsmålet hvor mye dette sier. Relativt stabil saksmengde. Det er ikke veldig stor forskjell i saksmengden, men en ser at det har vært en nedgang. Det er jo litt sånn interessant å merke seg. Er det fordi dere, leverandørene i salen her, synes KOFA er mindre relevant? Eller er det bare at oppdragsgiverne er blitt flinkere, at det er mindre å klage på? Det vet jeg ikke. Gebyrsakene, ganske stabilt, en liten økning, men ikke noe sånn statistisk signifikant, så det er ikke noe å si egentlig om det. Rådgivende saker, der ser man har vært en veldig stor nedgang egentlig. Så litt sånn det samme spørsmålet. Er en blitt flinkere, eller er en bare blitt mindre beroliget, eller har mindre tillit til KOFA? Hvis en ser på saksutfallet, så er jo det alltid dette litt sånn interessant statistikk, for grovt sett, hvis en går en del år tilbake igjen og tar et sånn 8- eller 10-års perspektiv, så er det omtrent 50% av sakene som fører fram. Det skulle jo få en til å tro at KOFA var et veldig relevant organ, eller veldig relevant for leverandørene, hvis du vinner i 50% av sakene. Det er nok en høyere vinnerrate enn en ser i domstolene mange ganger. I hvert fall når en ser på omfang av saker, altså når så mange saker tas inn, hvis en sammenligner tallet her med tallet for domstolene, så er jo KOFA en del mer brukt enn domstolene. Da skal jeg gi ordet til Kristine og Line, som skal ha en liten duett gjennom fødsel og liv til anskaffelsene. Da skal jeg begynne på det som jeg kaller før anskaffelsen, som er der hvor vi ser på virkeområdet og et par på lov- og direkteanskaffelser. Og vi starter med den som har fått en del oppmerksomhet i media, som angår Det Kongelige Hoff, hvor det var, og som ble klagd inn av en journalist fra VG. Og saken gjaldt egentlig en kontrakt på maletjenester i forbindelse med en rehabilitering, hvor klager der mente at det var snakk om lov- og direkteanskaffelse. Og spørsmålet som KOFA hadde til behandling var da om Det Kongelige Hoff var underlagt regelverket for offentlige anskaffelser ved inngåelse av denne avtalen da, med maletjenester. Og det KOFA da måtte ta stilling til var om det var Kongelige Hoff var anses som statlig myndighet. Det er derfor virkeområdet vi snakker om her. Og KOFA sier her at når man skal vurdere og tolke denne hvilket organet som oppfattes, så skal man legge til grunn en funksjonsbestemt og formålsrettet tolkning. Og dette er derfor å oppnå formålet med regelverket, at det går an å si at man bare fordi man er internrettslig organisert som statens administrasjon, at det er liksom en grunn, eller en grunn til at man kan unngå regelverket. Så KOFA. Og det var derfor her altså, Kongen Hoff var omfattet av regelverket, og det var da snakk om en ulovlig direkteanskaffelse. Og så denne saken neste søkken er også på virkeområdet, og den er litt interessant, for det er første gang KOFA forelegger en sak fra EFTA-domstolen og ber om å rådgjøre uttalelse.
Og den ganske interessant, for den reiser spørsmål knyttet til det EØS-rettslige virkeområdet, og også om hvorfor jeg helt klart har en sånn foreleggelse etter om de kan spørre EFTA-domstolen om veiledning. Og det saken dreide seg om var at det var en konkurranse som var gjennomført av den norske ambassaden i Angola i forbindelse med kontrakt om konsulenttjenester for et menneskerettighetsprosjekt. Og i etterkant av kontraktinngåelsen, så kom det en klage om ulovlig regnskap, hvor man da måtte se på om da en norsk ambassade i utlandet i et tredjeland var omfattet av regelverket. Og hvorfor mente da at dette var uavklart, spurte han om en veiledning fra EFTA-domstolen. Så vi får se hva EFTA-domstolen kommer til, men man kan jo kanskje tenke seg at hvorfor en approach til dette her da kunne vært noe lignende som de gjorde i saken for det kongelige hoff, at man legger til grunn en mer sånn funksjonsrettet og formålsrettet tolkning, og sier at også en norsk ambassade, selv om den er i utlandet, så er det norske ressurser, at man da må legge til grunn at de også omfattes for å oppnå formålet med regelverket. Og så er det litt interessant også fordi så kommer Utenriksdepartementet og sier at hvorfor ikke har en sånn veiledning. Så sier da Utenriksdepartementet at KOFA ikke har en sånn, ikke har anledning til å forelegge saker for EFTA-domstolen. Og det er litt tolkning av forskjellige lovbestemmelser, både i EØS-avtalen og nasjonalt og sånn, hvordan må jeg være på spissen. Men det er litt interessant også å se at statens holdning er litt sånn tilbakeholdende ved at KOFA skal forelegge seg saker for EFTA-domstolen. Og så er det denne saken om skytjenester, som gjaldt en kommune som skulle kjøpe inn IKT-tjenester og tilhørende utstyr på en rammeavtale. Og i konkurransedokumentene så var det tatt inn hypoteser om at man i fremtiden kanskje vil ha en mix av både det som ble omtalt som en on-premise-leveranse, at man hadde da utstyret på altså hos oppdragsgiveren, og også en skytjeneste. Og i tillegg så ønsket man at leverandører skulle bidra til innovasjon og utvikling. Men KOFA kommer til at det som var beskrevet i konkurransedokumentene, altså i rammeavtalen som det var konkurrert på, der var det beskrevet en on-premise-leveranse. Og så foretar da oppdragsgiver en bestilling som går på skytjenester. Og det er spørsmålet om dette da var omfattet av rammeavtalen, eller om det var en ulovlig direkteanskaffelse. Og KOFA foretar her da en helt konkret vurdering, og sier at man må se på en sånn totrinnsprosess. Hvor man først ser om dette avropet forankret i kontraktsvilkårene i rammeavtalen, i lys av den teknologiske utviklingen som har skjedd. Og her sier man sånn, nei, her er det beskrevet en on-premise-leveranse. Og da er det ikke omfattet av rammeavtalen. Og da går man deretter videre og ser på om dette var anses som en vesentlig endring i lys av den teknologiske utviklingen. Og her kommer da KOFA til at man ikke, selv om det er på en måte en teknologisk utvikling, så er ikke KOFA enig med at man kan tolke rammeavtalens vilkår og det som er beskrevet i kontraktsvilkårene mer utvidende bare på grunn av den teknologiske utviklingen. Og man kom da til at det var en vesentlig endring og at det var en ulovlig direkteanskaffelse. Og i den saken som jeg nevnte nederst på siden her, så foretok KOFA en tilsvarende vurdering. Det var en sak som gjaldt anskaffelser og omfang av konsulenttjenester. Men her kom KOFA da til at her ligger det innenfor kontraktsvilkårene, og det var derfor et lovlig avrop på rammeavtalen. Også en sak til som går på spørsmålet om en inhabil konsulent. Og denne saken gjaldt en
en kommune som, som hadde leid inn en konsulent i forbindelse med, i forbindelse med en totalentreprise. Og så viste det seg at denne konsulenten som var blitt inn hadde en relasjon til denne valgte, til daværende valgte, daglig leder og hovedaksjonær ved at denne her var da en var forloveren til, til konsulenten tilbake i 1981, om jeg ikke husker feil. Og da måtte KOFA ta stilling til habilitetsreglene etter forvaltningsloven, og kom da til at denne konsulenten var inhabil. Og hvordan KOFA kom, kom til denne til den konklusjonen var at man da var at KOFA sa at man ikke kan vurdere de personlige forholdene det at at han hadde vært forlover til, til konsulenten, selv om det var flere år siden. Det måtte, kunne man ikke se uavhengig av den senere profesjonelle kontakten. Og så mer generelt så sier de at i en sånn konkurransesituasjon så skal det ganske skal det mye mindre til for å konkludere med inhabilitet. Og dette blant annet fordi man skal sikre sikre tillit til prosessen og også det oppdragsgiver faglige skjønn. Og også så står da disse prinsippene, de generelle prinsippene om konkurranse og likebehandling og gjennomsiktighet ganske viktig i anskaffelsesprosessen. Og derfor har man en ganske streng eller ganske lav terskel for å konkludere med inhabilitet. Og så kan man da spørre seg hva konsekvensen av en sånn inhabilitet er for, i en sånn situasjon, og det tar egentlig ikke KOFA stilling til. Men man kan tenke seg, ok, var det kanskje avvisning? Fordi de sier i forbindelse med vurderingen av tilbakebetaling av klagegebyr at man skal at utfallet eller at den inhabiliteten kan ha påvirket utfallet av konkurransen. Men så er det på en annen side så er det bør et sånn avvisning av en leverandør være oppdragsgiver som sånn siste utvei, for det er de som det er oppdragsgiveren da som har ansvaret for å sikre at det er tatt nødvendige tiltak for å unngå da avvisning av en leverandør på grunn av inhabilitet hos oppdragsgiveren. Det var egentlig det jeg hadde nå fra starten av det som vi har kalt før anskaffelsen, så er det Kristine som skal begynne på liksom med da under anskaffelsen og kvalifikasjonskravene. Da skal jeg snakke litt om kvalifikasjonskrav, noen utvalgte KOFA-saker som angår det, og så skal jeg snakke litt om noen KOFA-saker som angår tildelingskriteriet helt til slutt, før jeg gir ordet til min kollega Svein Terje igjen. Jeg har tre saker helt innledningsvis da, som går på et veldig sentralt tema som ofte går igjen, typisk i KOFA-praksis, nemlig tolkningen av innholdet i kvalifikasjonskrav. Så den første saken jeg skal snakke med dere om, den gjelder da et forprosjekt for en ny brannstasjon i Vestby. Og der sa kvalifikasjonskravet som følger da at leverandørene skal ha erfaring fra oppdrag av samme art, kompleksitet og omfang. Og så sto det uthevet bak art at det skulle gjelde brannstasjon eller andre beredskapsinstitusjoner. Så var det tilhørende dokumentasjonskrav som utdypet at leverandørene skulle beskrive sine tre mest relevante oppdrag i løpet av de 10 siste årene. Så var det da en leverandør, klager i denne saken, som kun fikk godkjent to av sine tre referanseprosjekter. Og grunnen til det var fordi at det siste prosjektet ble funnet å ikke være relevant, fordi det ikke angikk nettopp brannstasjon eller annen beredskapsinstitusjon. Og da ble spørsmålet for KOFA, er det slik å forstå at dette kvalifikasjonskravet skal tolkes som at det er et absolutt krav om at de referanseprosjektene som det stilles krav om, at de skal angå brannstasjon eller annen beredskapsinstitusjon. Så det som klager mente da, det var det at hvis du hadde på en måte medoppfyllelse på kompleksitet og omfang, så kunne det veie opp for manglende altså relevans i form av at ikke det var samme art. Og så sa klager videre da, at når de bruker ordet relevante oppdrag i dokumentasjonskravet, så blir jo det helt meningsløst å bruke det ordet hvis relevansen allerede er gitt hvis det gjelder en brannstasjon eller annen beredskapsinstitusjon. Så dette måtte man da tolke. Og da gikk KOFA først generelt til verkstad og snakket litt om hvor man går fram når man tolker innholdet i kvalifikasjonskrav. Og da er det først denne her normen da, om at man skal legge til grunn den forståelsen som en rimelig opplyst og påpasselig tilbyder vil forstå. Og så sier KOFA videre at det dokumentasjonskravet som hører til kvalifikasjonskravet, det bidrar til å kaste lys over dette. Så man må da tolke dette sammen.
Og så går KOFA ganske konkret til verks i tolkningen og ser at det ordlyden av samme, og når det står presisert bak brannstasjon eller annen beredskapsinstitusjon, så er det gitt at relevansen må knytte seg til nettopp dette, og det er ikke mulig å medoppfylle de andre vilkårene hvis ikke det er et referanseoppdrag av samme art. Og så sa de videre at grunnen til at det står relevante oppdrag, det er egentlig bare for å sikre at beskrivelsen uthever disse viktige delene under når man skal beskrive dette referanseoppdraget. Så jeg fikk klager ikke medhold. Så det neste sak, den går jo på det samme temaet, tolkning av innhold i kvalifikasjonskrav. Og her har vi alltid da bygging av en ny fergekai i Volda. Men til motsetning fra den forrige saken, så bruker man ordet relevant her, for her stod det i kvalifikasjonskravet at leverandørene skulle ha tilstrekkelig relevant erfaring av relevant art og vanskelighetsgrad. Og så var konteksten da kai-bygging. Og da var det en leverandør som klaget på at valgte leverandør skulle ha vært avvist, fordi at valgte leverandør hadde ikke vist at de hadde erfaring med disse spesifikke underoperasjonene relatert til kai-bygging, som gjaldt da peling og undervannsboring for peler. Og da blir det spørsmål da, er det slik å forstå dette kvalifikasjonskravet som relaterer seg til relevant erfaring når det gjelder kai-bygging, at det også inneholder liksom et strengt krav om at man skal vise til erfaring med peling og undervannsboring for peler. Et ganske spesifikt spørsmål da, med andre ord. Så igjen så går KOFA inn på denne normen, sant? Dette her med en rimelig opplyst og normalt påpasselig tilbyder, og så videre, så ser man da på sammenhengen mellom kvalifikasjonskravet og dokumentasjonskravet. Og så her er de kanskje litt strengere da, for i den forrige saken så sa de at dokumentasjonskravet kan bidra til å kaste lys over kvalifikasjonskravet. Her sier de at kvalifikasjonskravet skal fastlegges på bakgrunn av det tilhørende dokumentasjonskravet. Kan hende bare en nyanseforskjellig formulering, men det virker litt strengere. Og så sier de her, for her var jo ordlyden relevant og ikke samme, og da kommer KOFA til at hvis det var slik at disse spesifikke underoperasjonene relatert til kai-bygging, at det var disse som den valgte leverandør også måtte tydelig dokumentere, så skulle det ha kommet tydeligere fram i konkurransegrunnlaget. Så her ser man da at små nyanseforskjeller, da, samme relevant, det kan gi stor betydning. Ja, så den siste saken som gjelder det samme temaet. Denne saken her gjelder montering av elektrotekniske anlegg i forbindelse med omlegging av en europavei. Og det er viktig å påpeke at den europaveien, det var en 12 kilometer lang strekning, og nesten hele den strekningen skulle da være inne i en veitunnel. Så var det en leverandør, klager, som hadde vist til altså erfaring av, du kan si, samme art og vanskelighetsgrad. Det var bare det at klager hadde vist til erfaring som var relatert til jernbanetunnel, og ikke veitunnel. Og da måtte man inn og tolke, da, eller spørsmålet ble, er det nødvendig med erfaring fra installasjon i veitunnel, eller holder det også med erfaring fra installering i jernbanetunnel? Så igjen ser det da dette her med man ser kvalifikasjonskravet i lys av dokumentasjonskravet. Man går konkret til verks, man legger til grunn denne normen, hva vil en rimelig opplyst og påpasselig tilbyder forstå. Og så her står det jo også samme da, i motsetning til den forrige der det sto relevant erfaring. Og her sier KOFA at det sto uthevet i dokumentasjonskravet, disse her installasjonene som gjaldt styringsprosesser og sånn. Det er prosesser som utelukkende relaterer seg til veitunneller. Da. Det kan ikke overføres til jernbanetunneller, som sånn som jeg har forstått er enklere. Og da kom man til at man skulle ha erfaring fra veitunnel, og som en konsekvens av det, klager ble ikke hørt med at han oppfylte kvalifikasjonskravet. Ja, de to neste sakene, de gjelder på en måte også tolkning av kvalifikasjonskrav. Men det gjelder tolkning av tidspunktet for oppfyllelse av kvalifikasjonskrav, og ikke innholdet da. Så er denne saken her, som vi har valgt å utheve, som gjelder anskaffelse av elevtransport med buss. Her var kvalifikasjonskravet at leverandøren skulle ha tilstrekkelig kompetanse og kapasitet til å utføre oppdraget. Og det var på en måte greit nok. Problemet var at valgte leverandør
De hadde ikke oppfylt dette kvalifikasjonskravet på tidspunktet for tilbudsinngivelse, men de hadde angitt at dette kravet det oppfyller de ved oppstart av kontrakten. Og da var det en annen leverandør som klaget på det, og sa at ja, men denne leverandøren har ikke oppfylt kvalifikasjonskravet. Og da blir jo det et spørsmål om, ok, på hvilket tidspunkt skal den kapasiteten til å rå over de bussene som skal benyttes i kontrakten, hvor tid skal det være på plass? Og til vanlig så er det slik at man forutsetter at kvalifikasjonskrav skal bedømmes og være oppfylt på tilbudstidspunktet, det sier også KOFA. Men også her så legger de til grunn at man må foreta en tolkning av konkurransegrunnlaget, for det er ikke hogget i stein at det er tilbudstidspunktet. Så da går de inn og så ser de på konkurransegrunnlaget, og de nevner også det at det kan jo være ønskelig å legge, altså forskyve det tidspunktet der kvalifikasjonskravet skal være oppfylt til et senere tidspunkt, ut fra ønske om å legge til rette for mer konkurranse og andre praktiske årsaker. Og så ser de her at her var det også en bestemmelse i konkurransegrunnlaget om at leverandørene de skulle vise til at de hadde den kapasiteten som ble bedt om på forespørsel fra oppdragsgiver. Og det, og en rekke andre omstendigheter, og også det at oppdragsgiver sa at det var slik det var ment, at kvalifikasjonskravet kunne være oppfylt senere ved kontraktsoppstartstidspunktet, da la man til grunn at det var det tidspunktet som var gjeldende, og ikke tilbudstidspunktet. Og så gikk vurderingen over i å vurdere om leverandøren hadde tilstrekkelig sannsynliggjort at han ville rå over disse bussene på det senere tidspunktet. Og det fant man at det var tilfellet. Så er det den andre saken, som også gjelder tolkning av kvalifikasjonskrav relatert til tidspunktet for oppfyllelse. Det var en anskaffelse som gjaldt veidrift av kommunale veier, fortau og så videre, hvor kvalifikasjonskravet var at man skulle være kredittverdig, da, ha kredittrating A. Så var det en leverandør som leverte inn en helt annen type kredittrating, der det bare sto at de hadde 6 poeng, og oppdragsgiver la til grunn at kvalifikasjonskravet var oppfylt, at dette tilsvarte kredittverdig. Men så viser det seg senere, fordi en annen leverandør klager på dette, at den poengsummen som den valgte leverandør hadde fremvist, det var egentlig bare tilsvarende kreditverdig, altså kreditrating B, da, som ikke oppfylte kvalifikasjonskravet. Men i samme slengen da, med at oppdragsgiver ble gjort oppmerksom på dette, så sendte da den leverandøren som opprinnelig ikke hadde oppfylt kvalifikasjonskravet, da sendte de inn en ny kreditvurdering som viste at de ikke bare oppfylte kvalifikasjonskravet, men de hadde dobbel A plutselig. Og dette var ganske tett opp mot tildelingen da, og leverandøren var allerede kvalifisert. Og igjen da, så må man gå inn på en tolkning, ja, når skal dette kvalifikasjonskravet være oppfylt? Og i konkurransegrunnlaget så var det vel ingen veiledning, annet enn den standardformuleringen som man ofte ser da, om at ja, testen ikke skal være eldre enn 3 måneder, og så videre. Og da viser KOFA da til annen praksis, det var jo veldig greit, for da kan vi vise til en ny praksis innbakt i denne dommen, der man viser til at oppdragsgiver har en form for skjønnsfrihet, da, at de kan velge å legge til grunn senere dokumentasjon i den perioden. De må ikke legge til grunn akkurat den dokumentasjonen som var på tilbudstidspunktet. Og det bygger de på at de gjennomgår forskriften, og viser til at oppdragsgiver har jo en adgang til hele tiden å be om fornyet dokumentasjon, og sett i sammenheng så kunne oppdragsgiver velge å se bort ifra at leverandøren egentlig ikke oppfylte kvalifikasjonskravet, men senere gjorde det. Så på en måte så er jo det veldig praktisk, altså det er en praktisk tilnærming, fordi at det som er hele formålet med kvalifikasjonskrav, det er jo å sikre at leverandøren har de nødvendige ressurser og den kapasiteten og evnen til å oppfylle i henhold til en kontrakt. Og det virker jo da på en side litt unødvendig å henge seg opp i at det ikke var tilfelle tidligere, mens det er tilfelle nå, og det er ganske tett opp mot kontraktstildeling. Men samtidig så kan det være litt problematisk ut fra prinsippet om forutberegnelighet og likebehandling, fordi leverandørene skal jo forholde seg til det samme tidspunktet, og her var jo det en som på en måte lurte seg litt videre da, og har jo sånn sett fått mer tid til å oppnå den kredittverdigheten og dermed bli kvalifisert i konkurransen. Ja, og så var det den helt siste saken om kvalifikasjonskrav.
Den gjelder tolking av kvalifikasjonskrav, eller egentlig da tilbudssvaret I lys av kvalifikasjonskravet. Det var en anskaffelse som gjaldt fylkesveien Fjellsrud-Stensrud. Her var det stilt kvalifikasjonskrav om et kvalitetssikringssystem. Og så fant oppdragsgiver at det kvalitetssikringssystemet, det, altså han trengte ytterligere opplysninger og mer dokumentasjon rundt dette. Så da ba han den leverandøren, valgte leverandøren, om å ettersende ytterligere informasjon. Og da var det en annen leverandør, Klager, som mente at dette var da I strid med forskriften, fordi at dette medførte at leverandøren fikk anledning til å forbedre tilbudet sitt. For det som vi vet, så det en adgang I forskriften til at oppdragsgiver kan be om altså ettersending, ytterligere dokumentasjon, supplerende opplysninger og så videre. Og så det denne skranken da, med at en leverandør ikke får forbedre tilbudet sitt. Og her var det da klager som mente at det, nå kom det jo til nye opplysninger om det kvalitetssikringssystemet som ikke hadde foreligget tidligere, og dermed så hadde leverandøren fått forbedre tilbudet sitt. Men her så ser man at det, hvorfor de skjer da ganske gjennom her da, og så sier de at det, dette her faktisk helt I kjernen av den avklaringsadgangen, og be om disse supplerende opplysninger fra noe som leverandøren har levert. Og så var det også et viktig poeng at her gjaldt det altså en avklaring av hvorvidt en leverandør oppfylte kvalifikasjonskravet. Sant? Dette jo I fasen før man går inn på evalueringen av tilbudene. Man skiller jo mellom kvalifikasjonskrav og tildelingskriterier. Og som oftest så vil ikke slike supplerende opplysninger altså forrykke konkurranseforholdet mellom leverandørene, da, eller føre til at et tilbud blir forbedret. Så den avgjørelsen jo litt sånn prinsipiell da, I så måte, så derfor synes vi det var interessant å ta det med. Ja, så helt sånn oppsummeringsvis da, det rettslige utgangspunktet som jeg var inne på, det jo dette her med, altså hvis en leverandør ikke oppfyller kvalifikasjonskravene, så skal de avvises. Og kvalifikasjonskravene skal sikre, altså det skal være en slags minimumstandard da, som sikrer at leverandøren har evne til å levere I henhold til den kontrakten det konkurreres om. Og så ser man videre, sånn oppsummeringsvis, at KOFA de prøver fullt ut tolkningen av innholdet I kvalifikasjonskravene, og de prøver de rettslige rammene rundt oppdragsgivers skjønnsutøvelse. Og så kan man ta med seg da dette klarhetskravet, normen om en rimelig opplyst og påpasselig tilbyder. Og så kan man også merke seg dette med at nemnda går ordentlig løs på ordlyden, små nyanseforskjeller I formuleringen, samme, relevant, og så videre. Det kan få stor betydning. Og det verdt å ha I bakhodet for oppdragsgivere som utarbeider konkurransegrunnlag. Samtidig det også greit å ha I bakhodet at man går så langt som å si at kvalifikasjonskravet tolkes I lys av dokumentasjonskravet, så man må se tilbudet som en helhet, og det også noe leverandører må være bevisst på. Og så dette her med avklaringsadgangen, da, at man skal ikke være så redd for å be om avklaringer relatert til kvalifikasjonskrav, for det ikke ofte at det vil forrykke konkurranseforholdet mellom leverandørene. Yes, et par saker om tildeling. Den første saken deler da om en oppdragsgiver. Ja. Den prosessen der, sånn, altså, det sånn RTI-kvalifiseringsfasen der, sånn, som står som godkjent leverandører, og de får ikke lov til å sende tilbud før de er godkjent. Ja, det stemmer, for det jo forskjellige metoder, altså konkurranseframgangsmåter. Så I noen av disse sakene så har det vært konkurranse med forhandlinger at kun prekvalifiserte leverandører får levere tilbud. Det har vært I de fleste sakene. Men det kvalifikasjonskravet det jo, forekommer jo alltid og jo en forutsetning for at du kan levere. Da. Men har man da som deltaker I konkurransen lov til å få innsyn I det som beskrevet her? Sånn det mulig å lade noe med, det reglene for å vite innsyn vi kan få I de andre leverandørene? Ja, det følger jo. Kan vi få det? Ja, det vil jo være strengere krav for hva som på en måte vil innebære å få innsyn I. Altså skranken jo at offentlige lover, at man ikke kan få innsyn I forretningshemmeligheter. Her kan det godt være. Ja. Kan dette være forretningshemmeligheter? Det ja. Kvalifikasjonskrav? Ja, det kan det være, men det beror på en konkret vurdering. Da. Man må alltid gå konkret til verks og se. Og så det alltid sånn at opplysninger av natur mer sensitive midt I en konkurranse. Det typisk I ettertid en konkurranse, da det kanskje mer historisk betydning. For det handler jo om hvis noen, begge leverandørene deltar I konkurransen, så kan det være mer skadelig å få innsyn I noe enn det ville vært I ettertid. Så jeg vet ikke om dere har noen innspill på
på dette med innsyn i kvalifikasjonskrav? Nei, utgangspunktet der jo, hvis jeg får komme helt tett inn på det, så jeg kan med andre kontorer, så hører andre også. Utgangspunktet der er jo, innsyn får du fra tidspunktet hvor meddeles om tildelingshendelse, ikke sant? Det er der du har krav på å få innsyn til offentlighetsloven. Her, i den grad det er en prekvalifiseringsfase, og du ikke blir prekvalifisert, og prekvalifiseringen skyldes på mange måter kun forhold ved ditt eget tilbud, så har du ikke noen interesse i å få innsyn i de andre prekvalifisertes tilbud på det tidspunktet. Det som er utfordringen er jo hvis nedvelgelsen av antall leverandører skjer på objektive, ikke-diskriminerende vilkår, eller basert på kriterier som du, ditt tilbud vurderes opp imot, eller søknaden vurderes opp imot, kontra andres. Da er det spørsmålet om du kan få innsyn i de for å vurdere den, det. Det er uavklart, men i hvert fall hensynet til etter prøvbarhet, så vil jeg jo måtte mene at da kan man argumentere med de grunnleggende prinsippene om at man har krav på innsyn for å etterprøve de vurderingene som er gjort i prekvalifiseringsfasen. Men rent sånn formelt så får du ikke innsyn før det er meddelt som tildeling. Det vil si at hvis du klager med innsyn etter at konkurransen er gjort, som er det vanlige, så var man også spesielt vanlig, så får du ikke mer de kvalifiseringsgradene hvis ikke du ber om, men dette du ber om spesielt. Det kan du be om spesielt, ja, så er det de samme reglene som Kristine sier, skranken er liksom forretningshemmeligheter. Takk. Yes, da var vi over på tildeling. Og denne saken gjelder da om en oppdragsgiver har plikt til å få det til avklaring. Det gjaldt en anskaffelse om levering av møbler og diverse utstyr til en barnehage. Og da var det slik at en av leverandørene gikk til oppdragsgiver og sa at den andre leverandøren egentlig ikke hadde salgsrettigheter for det produktsortimentet som den leverandøren tilbød. Og oppdragsgiver de la da det til grunn, og så avviste de den leverandøren som det gjaldt fra konkurransen. Og da mener da klager den leverandøren som ble avvist at her hadde oppdragsgiver en avklaringsplikt. At de kunne ikke bare avvise den leverandøren uten videre. Og det som er interessant med den anførselen er jo det at man vet jo at oppdragsgiver har en avklaringsadgang, men her var jo spørsmålet om de også hadde en plikt. Og da viser KOFA til altså lagmannsrettspraksis også at viser til at etter omstendighetene kan foreligge en avklaringsplikt for oppdragsgiver. Og det vil særlig være det i de tilfellene der man skal unngå disse her utslagene av brudd på de anskaffelsesrettslige prinsippene, slik at det blir urimelig, uforholdsmessig eller i strid med likebehandlingsprinsippet at oppdragsgiver ikke foretar en slik avklaring. Og så videre så må man ta en konkret vurdering, og her kom KOFA til at det var veldig enkelt for oppdragsgiver å bare forelegge disse opplysningene for leverandøren. Og det var konkrete avgrensede opplysninger som var også for så vidt lett for den leverandøren å imøtekomme. Så her kom man til at det var en saksbehandlingsfeil og brudd på lov om offentlig anskaffelse av paragraf 4 og ikke avklare disse opplysningene med den leverandøren som det gjaldt. Og så har vi en sak som går på begrunnelse. Den er jo litt interessant, for det gjaldt en anskaffelse der det var to leverandører som konkurrerte på pris og kvalitet. Og på pris så skilte det marginalt lite mellom disse leverandørene. Og på kvalitet så ble leverandørene de ble bedømt å være helt likeverdige, så de fikk toppscore begge to. Og for den leverandøren som da ikke ble valgt på grunn av disse små marginene, så han mente da at oppdragsgiver hadde handlet i strid med begrunnelsesplikten ved ikke å begrunne dette ytterligere, fordi at oppdragsgiver hadde i utgangspunktet bare vist til at leverandørene hadde likeverdige ytelser. Og grunnen til at leverandøren spesielt hang seg opp i det var jo fordi at det var små marginer som gjorde, altså ved pris, som gjorde at kvalitet faktisk ble ganske utslagsgivende, nettopp at disse her to leverandørene skåret likt.
men også det at kvalitet skulle basere seg på en del nøkkelpersoners kompetanse og referanseprosjekter og lignende. Han synes det var veldig merkelig at de skulle ende opp likt, eller om det så var slik at de summa summarum skåret likt, så måtte det jo være relevante forskjeller og ulikheter i disse tilbudene. Oppdragsgiver sa på den andre siden at når to har skåret likt, så har man ikke den plikten til å vise mellom de relevante forskjellene mellom valgte leverandørs tilbud og fordelene det hadde kontra det andre. Men da sier KOFA da, er prinsipielt at når det gjelder tildelingskriterier som er særlig skjønnsmessige, så får man en økt begrunnelsesplikt. Og akkurat i denne saken, sånn som det lå an, så var det viktig for klager å få en bedre begrunnelse for å kunne være i stand til å vurdere at disse her to leverandørene faktisk reelt sett var likeverdige på kvalitet. Så i denne saken her da, så ble det brudd på begrunnelsesplikten. Så er tre saker helt til slutt før jeg gir ordet over til Svein Terje. Det gjelder da utforming av tildelingskriterier og nærmere bestemt priskriterier. Og den evalueringsmodellen eller vektingen av pris som legges opp til i lys av innholdet i disse. Det er tre litt forskjellige saker da. Den første saken, den gjaldt utførelse av kommunal slamtømming. Og så var det slik at priskriteriet var delt i to, og 50% av priskriteriet baserte seg på disse bestanddelene som dere ser her, prosentvis delt opp. Og så var det sånn standard at den leverandøren som skåret best fikk 10 poeng, og hvis du ikke skåret så fikk du 0 poeng. Og så var det en leverandør som mente at den måten priskriteriet var bygd opp på i denne saken, det ville medføre at oppdragsgiver i prinsippet valgte det dyreste tilbudet. Og det baserte klager på erfaringstall og statistikk tilbake i tida, og mente at det var ganske tydelig. Og derfor så var det slik, mente da klager, at dette priskriteriet det var ikke egnet. Oppdragsgiver på den andre siden, de sa jo at det er vanskelig å vite hva som skjer i fremtiden, forbruksmønsteret, det er umulig å legge til grunn et sikkert tall, så det klager kanskje blir hørt med at priskriteriet er uegnet. Så skulle da KOFA se på dette da, så det første spørsmålet blir jo litt sånn, hvor mye kan KOFA se på det? For KOFA sier jo at oppdragsgiver har en stor grad av skjønnsfrihet når det gjelder fastsettelsen av innholdet i tildelingskriterier og i evalueringsmodeller. Og spesielt i saker som dette, når det er publisert i konkurransegrunnlaget, og leverandører i markedet har forsøkt å innrette seg etter nøyaktig den metoden som står det, så er terskelen ganske høy for å sette det til sides. Men her så kom faktisk KOFA til at det var et eller annet sånn grunnleggende med den prismodellen, som snudde alt på hodet, som gjorde at den vekten som de ulike priselementene hadde, i lys av deres forventede betydning, selv om det var beheftet med en stor grad av usikkerhet, det gjorde at oppdragsgiver de var ikke i stand til å finne det tilbudet med det beste forholdet mellom pris og kvalitet. Og derfor så ble det slik i denne saken at det tildelingskriteriet ble uegnet, og konkurransen ble avlyst. Den neste saken gjelder det samme spørsmålet. Det var en rammeavtale for kjøp av verktøy. Og her hadde oppdragsgiver brukt en sånn gjennomsnittsrabatt på tvers av produktkategorier for å finne prisen. Eller det var det eneste prisparameteret da, som leverandørene skulle konkurrere rundt. Og så var det spørsmålet igjen. Var dette priskriteriet egnet til å identifisere den laveste prisen? Det spørsmålet ble stilt av klager da. Og her var det slik at KOFA de gikk jo til vekst igjen med denne her, at de sier, påpeker at det er innenfor oppdragsgiver skjønn og så videre. Men så er de litt mer nyansert og strengere og sier at det er ikke, poenget er ikke om den modellen er optimal eller ikke, men det er om den tvert imot er ulovlig. Det er først da vi kan gå inn og fjerne den. Og selv om det var, altså innvendingen mot å ha en gjennomsnittsrabatt som det avgjørende priskriteriet er jo det at det ikke sier noe om de prisene som ligger i bunnen av rabatten. Sånn at da kan jo leverandøren i prinsippet prise seg veldig høyt, og så ha en høy rabatt som de kanskje vinner på, men så er den utgangspunktprisen så høy at det blir det dyreste tilbudet. Men her gikk KOFA da konkrete verk, så på at, og hørte på de argumentene som oppdragsgiver hadde om at
her hadde oppdragsgiver også skrevet i konkurransegrunnlaget at gjennomsnittsrabatten skulle baseres på reelle utsalgspriser, det var det første. Og for det andre så opererte disse leverandørene i et marked som såpass transparent, og det gjaldt en rammeavtale som gikk over flere år, at KOFA til slutt kom til at okay, det er kanskje ikke så veldig optimalt, og det beheftet med en viss risiko og usikkerhet, men ikke i så stor grad at vi kan sette denne modellen til side som ulovlig. Det er jo lov å ha en dårlig modell. Så den aller siste saken, det er også inn på utforming av priskriteriet. Her gjaldt det anskaffelse av sånn bildediagnostiske tjenester i Midt-Norge. Og her var det en klager da, som mente at oppdragsgiver hadde plikt til å vektlegge reisekostnader i dette priskriteriet. Og klager sin liksom hovedanførste rundt det var det at oppdragsgiver hadde ikke kalt det for pris, men oppdragsgiver hadde kalt det for kostnad, og det er noe mer enn bare pris. Og sånn som det lå an, så var det slik at leverandørenes lokasjon, altså hvor de befant seg, det ville innvirke på prisen, for det ville medføre en betydelig merkostnad da. På sikt, jeg tror det klager rent ut at det ville bli 3 millioner kroner ekstra da, som oppdragsgiver ville på en måte måtte betale, men som ikke var inntatt i evalueringen av tilbudene. Så da ser man på da, har oppdragsgiver plikt til å legge vekt på reisekostnader? Men her var KOFA ganske sånn streng og skjert igjennom og sa at her er det ingenting i konkurransegrunnlaget som taler for at reisekostnader skal legges vekt på. Så tvert imot å legge vekt på det, det ville vært helt i strid med forutberegnelighet. Og selv om det kunne vært ønskelig og fint om regelverket la til grunn at du hadde en plikt til å legge vekt på reisekostnader, og du tenkte på dette samfunnsøkonomiske, og du har hele bildet, så er det sånn, greit, det er en adgang til det, men vi kan ikke gå så langt som å si at det er en plikt til at oppdragsgiver skal gjøre dette. Og så i tillegg så var det vel et moment at oppdragsgiver hadde indirekte da, gjennom andre tildelingskriterier vektlagt avstanden til disse leverandørene. Lurer på om ikke det var noe innunder leveringstid. Sånn at det var inntatt. Så her kom man til at det var greit å ikke vektlegge reisekostnader. Ja, så oppsummert da, så ser man bare på den sammenhengen mellom utforming, evaluering, tildeling. Man må sørge for helt fra utformingen at ting stemmer, fordi ellers vil det vise seg i evalueringen. Sant? Oppdragsgivers jobb er jo å foreta en evaluering i tråd med de grunnleggende prinsippene i LOA, paragraf 4. Og det er jo en forutsetning at, for at evalueringen skal være realistisk og forsvarlig, at man beregner det på grunnlag av størrelser som man har kjennskap til og som er realistiske i markedet. Da. Og så ser man også dette her med at man må være nøye på hva som er gjenstand for prøving i KOFA. Skjønnsfriheten, den kan ikke KOFA gå inn og prøve, men de kan prøve de ytre rammene av denne. Og så er det dette her med at det alltid er konkrete vurderinger, som er key takeaway. Det var vel egentlig det jeg hadde. Da er det siste etappe. Hvis folk begynner kanskje å bli litt tungpust eller kjenne melkesyre, men nå er vi ikke så veldig langt unna. Jeg tenkte vi skulle fortsette litt der Kristine slapp, og snakke også om evaluering og litt om metode, omgjøring og etterprøving. Det er en god del saker om dette i KOFA, og så får vi se etterpå om det er liksom noen linjer, sånn som Kristine oppsummerte i sted, om det er noen klare linjer å finne, eller om det er sak til sak. Den første saken, Nerliens, gjaldt evalueringsmetode, og det var egentlig et konkurransegrunnlag hvor en var ganske åpen om hvordan en skulle evaluere. Det var en poengskala 0-10, ikke veldig overraskende det. Og så var spørsmålet eller utfordringen fra leverandøren var at en mente at en hadde bundet seg til en bestemt metode. Eller det var spørsmålet, hadde en bundet seg til en bestemt metode? Eller kunne oppdragsgiver helt åpent manøvrere og starte? Altså, den kan jo gjøre dette på mange forskjellige måter. Den kan jo beregne prisforskjellen, starte med det høyeste, eller den kan starte med det laveste. Den kan gjøre det forholdsmessig, eller den kan gjøre det linært. Og i dette tilfellet her, så var egentlig bare poenget til KOFA, at så lenge du er åpen nok i konkurransegrunnlaget, så kan du velge hvilken som helst metode som ligger innenfor konkurransegrunnlaget. Altså sagt på en litt annen måte, hvis du skriver det så
Hvis du skriver det så uklart at det tre forskjellige tolkningsalternativer, så kan du bruke alle de tre tolkningsalternativene når du går frem i evalueringen. Så KOFA gir egentlig oppdragsgivere betydelig handlingsrom til å være litt uklare i konkurransegrunnlaget, så lenge en velger noe som er innenfor den uklarheten. Det finnes en yttergrense, men den er ganske langt ute. Så er det en sak mellom ferjeselskapet eller busselskapet Tide og Flo som gjaldt busskjøring. Og dette er på en måte en problemstilling som kom opp ofte, både i klagerunden, men som jeg også har forsøkt å utfordre noen ganger for domstolene og for KOFA. Nemlig, hvis du som leverandør sitter og ser på konkurransegrunnlaget og tenker at ja, men her er jo vektingen helt merkelig, altså 80% av verdien i leveransen ligger jo i del 1, og 20% ligger i del 2, og likevel så vektes det likt. Kan dette være riktig? Og da har domstolene, etter min erfaring, vært ganske tilbakeholdende med å gripe inn i sånne vurderinger, og kanskje sagt at jo, det kan godt være at det var en uegnet modell, men den er ikke ulovlig. I dette tilfellet her, så var det busskjøring, og det var prising i fire forskjellige kategorier. Så du skulle gi en timepris, skulle gi en kilometerpris, og så skulle du gi pris for tomkjøring og ventetid. Og så var jo poenget fra leverandøren da, at dette ble omtrent vekta likt. Så hvis du har en timepris, en leverandør har en timepris på 100-lappen, og en annen har en timepris på 50-lappen, 50 kroner i forskjell, så vektes det 20% eller 25%. Hvis du har samme forskjell per kilometer, altså igjen 100 kroner per kilometer og 50 kroner per kilometer, altså 50 kroner i forskjell, så blir det vekta omtrent likt. Altså, dere er med på den. 50 kroner i prisforskjell i timen vektes omtrent likt som 50 kroner i prisforskjell per kilometer. Og du kjører jo ikke 1 kilometer i timen. Så hvis du kjører 40 kilometer, så får du da egentlig en reell forskjell. 40 ganger 50, egentlig en reell forskjell på 2000 kroner, som teller like mye som en forskjell på 50 kroner. Så det er liksom, sånn matematisk så gir ikke dette veldig god mening. Men så er spørsmålet da, ja vel, kanskje en dårlig metode, men er det likevel lovlig fordi det er beskrevet på denne måten? Og da var det litt interessant å se at KOFA faktisk her da sier at her har en gått for langt. Dette gir ikke matematisk mening. Utslagene blir uforholdsmessige. Du finner ikke fram til det beste tilbudet. Så det kan være en fin sak å bruke dersom en skal inn i en diskusjon om en evalueringsmodell som rett og slett ikke gir det beste tilbudet. For modulene er vekta feil. Så har han en sak mellom Sweco og innkjøpssamarbeidet GKI, som gjaldt rådgivningstjenester, og der var spørsmålet erfaring. Utgangspunktet var at du skulle vekte erfaring. Og det en hadde gjort her, og det ser en jo noen ganger også, at en lager et spenn eller en lager en ramme for vurderingen som begrenser skjønnet. Og i dette tilfellet her så var det rett og slett at en hadde satt et tak. Hadde du 10 års erfaring, så fikk du full score. Om du hadde 20 år, 15 år, 25 år, 35 år, spilte ingen rolle, da var du god. 10 år, det var på en måte, det var perfekt. Under 10 år så ble det jo evaluert. Og da er jo spørsmålet, er dette fair da? Altså at en tilbyder som har 2 erfarne konsulenter med 11 års erfaring, vektes like godt som en som har 2 konsulenter med 25 års erfaring. Og da sier KOFA, innklager ikke vekta erfaring utover 10 år, men utgangspunktet er at det er forutberegnelig, og da er vi igjen tilbake til dette KOFA-språket, normalt påpasselig og velinformert tilbyder. En normalt påpasselig og velinformert tilbyder. Han visste at 25 års erfaring er like god som 11 års erfaring. Så i dette tilfellet her så sier KOFA at det var greit, fordi det var forutberegnelig. Og så kan man jo, hvis en på en måte skal være litt kritisk til denne saken, så kan man jo si det det fører til, er jo da at GKI får jo da de rådgiverne som har 11 års eller 10 års erfaring. Det er ikke her en på en måte putter inn, det er ikke her en setter inn kruttet og setter inn de aller tyngste rådgiverne som har 25 års erfaring, fordi de får ingen uttelling for det.
eller sagt med andre ord, en får ikke betalt for det. Altså, en får ikke en bedre totalskår. Ved å gi en veldig tung kapasitet, eller en lang erfaring, og da vil en jo nødvendigvis heller ikke bruke ressursene, de tyngste ressursene, i dette, denne leveransen. Så er det en sak fra avfallsbransjen, som jo er en bransje hvor, som er litt i vinden om dagen, hvor det har vært en del saker på anskaffelsesrettens område. Og der var det litt forskjellige spørsmål. Det første spørsmålet er kanskje ikke det mest interessante, men det var et spørsmål om kjøretøyets alder og utskiftningsfrekvens, altså hadde det betydning når en skulle evaluere driftssikkerhet og gjennomføring. Det var egentlig bare et spørsmål om tilknytning. Er det tilknytning mellom det som står i konkurransegrunnlaget og det som er leverandør påpekte forskjeller? Her kom han til at det var nok tilknytning. Det som er mer interessant, det er den nummer to der. Negative erfaringer. Hvis du som oppdragsgiver har erfaring med eksisterende leverandør, og så går du inn i en ny konkurranse, så er jo ofte spørsmålet hvordan og i hvilken grad kan du legge vekt på at du har negative erfaringer fra før? Og det er jo et spørsmål en får ganske ofte, både i klagerunder hvor konkurrerende leverandører sier, ja, men hør her, nå har dere gjort 4 år med denne dårlige løsningen her. Nå må jeg i hvert fall få litt uttelling for at dere har jo erfart, dere vet jo at dette ikke fungerte så veldig godt. Det som er spørsmålet i denne saken her, for KOFA, var egentlig om det var godt nok dokumentert, og det er greit og viktig å merke seg, at det er ikke bare å legge vekt på negative erfaringer, det må være godt nok dokumentert. Ikke for så vidt så veldig overraskende det. Altså det må være etterprøvbart for andre klagere, andre leverandører, at det faktisk var en negativ erfaring, og at det var en relevant negativ erfaring. Men dette viser bare viktigheten av å godt dokumentere hvilke erfaringer en gjør seg underveis, og for så vidt også involvere valgte leverandør eller kontraktsmotparten i denne evalueringen. Og her ser en da det som KOFA sier da, samlet sett så etterlater først og fremst den fremlagte dokumentasjonen et inntrykk av at klager ikke alltid har klart å oppfylle de forventninger som innklager har. Altså lest mellom ordene her, kanskje så har det lyser jo gjennom at KOFA kanskje mener at oppdragsgiver har hatt litt høye forventninger. Men i seg selv kan det imidlertid ikke utledes noe mer av dette enn at det er innklaget subjektive vurdering, og det var da ikke tilstrekkelig. Så det der med å dokumentere den subjektive vurderingen for senere, for ettertiden og for neste konkurranse, er viktig. Så var det en sak om eiendomsmegling på Hadeland. Og her var det også igjen med fortsatt på evaluering. Og det var spørsmålet om hvordan en skulle evaluere tildelingskriteriet kvalitet. Og her var det under kriteriet kvalitet, så skulle en vurdere kompetanse, 2 av 3 punkter. Og poenget var egentlig kort fortalt at en på noen av punktene ikke fant dokumentasjonen. Og egentlig rettslig sett ikke en veldig komplisert sak, men faktisk et problem som vi ser ofte og ofte, at dokumentasjon ikke finnes, eller at det ikke er etterprøvbart, eller at det er muntlig, sånn som i forrige sak. Egentlig begge disse to sakene gjelder jo dokumentasjon. Så litt sånn, hvis en skal forsøke å oppsummere på evalueringssakene, så er det jo det er vanskelig å finne liksom den der røde tråden. En så den ene saken med busskjøring, hvor KOFA sa nå har han gått for langt. Men hvis en skal på en måte forsøke å trekke en rød linje, så er det at oppdragsgiver i valg av modell innrømmes et ganske stort handlingsrom til å velge også modeller som kanskje ikke fungerer så godt. Og så kan en si det har jo kanskje gode grunner for seg, fordi oppdragsgiver står selv best det neste runde og trekker evalueringen av forrige runde og gjør en bedre anskaffelse neste gang. Og en skal kanskje være forsiktig med å overprøve evalueringsmodeller, og i hvert fall når en som KOFA gjør det skriftlig og kanskje ikke har det fulle og hele bildet. Hvis en flytter seg fra evaluering til etter anskaffelsen og ser litt på vesentlige endringer,
så er første saken ut en sak om fottøy eller arbeidstøy som Pelli og Victoria skulle levere til en del kommuner i mitt område, Stavanger, Randaberg og så videre. Og der var første spørsmål også et veldig praktisk spørsmål. Hvis du bommer med verdien, det er jo litt sånn tilbake til EU-domstolssaken som Espen snakker om. Hvis du bommer veldig med beregnet verdi, hvilken konsekvens har det? I dette tilfellet her så var faktisk kjøplån til å bli dobbelt så mye som det som du hadde beregnet. Og da var første spørsmål om beregningene var uforsvarlige. Det var den første anførselen fra klager. Var det uforsvarlig når faktisk kostnad lå til å bli dobbelt så høy? Og der sier KOFA at det kan gjelde en plikt til å avlyse konkurransen i de aktuelle tilfellene hvor feilen kunne, kunne gitt konkurransen et annet utfall. Men i dette tilfellet her så kom KOFA etter en konkret vurdering at det hadde ikke hatt noen betydning. Det hadde ikke vært noen andre som hadde vunnet selv om verdien var dobbelt så høy. Og så kan han si, dette er jo litt sånn minefelt, fordi det er jo fryktelig vanskelig å se inn i den krystallkula, hvordan ville tilbuderne priser hvis tilbudet hadde vært så stort, eller hvis kontrakten hadde vært så stor og ikke så stor. Her ligger det jo kalkyler og beregninger som har en masse forutsetninger som kanskje ikke er synbare for KOFA når han gjør denne vurderingen av om de har bommet med estimatet. Så her er det kanskje litt mye slack til oppdragsgiver i forhold til at den aksepterer veldig høye feilberegninger. Og så prøvde klager seg med en nummer to. Og da prøvde han seg med at resultatet kunne blitt et annet, ja, som sagt, og det kom han frem til at det ikke kunne bli. Så først feilberegning, og så et annet resultat eller andre deltakere. Det førte ikke frem. Men den siste anførselen er ganske interessant, for da er vi liksom rett tilbake igjen til det som Espen snakker om, nemlig EU-domstolens AST-dom. Og spørsmålet er, ja, når du på tildelingstidspunktet eller kontraktstidspunktet, så vet du at du hadde et konkurransegrunnlag som sa du skulle kjøpe så mye. Og så vet du at det kommer til å bli så mye. Da løper du jo inn i en rammeavtale som du vet du kommer til å overforbruke, eller overbruke. Er ikke det nettopp det EU-domstolen har sagt at i den nye avgjørelsen at den ikke kan gjøre? Altså, da er på en måte rammeavtalen brukt opp. Her vet den jo at rammeavtalen kommer til å bli brukt opp. Da må vi jo i hvert fall avlyse konkurransen. En fiffig anførsel. Men det som KOFA sier, det er at ganske enkelt at EU-domstolen gjelder noe annet. Det gjelder en vurdering i ettertid. Har det i ettertid blitt brukt opp denne rammeavtalen som en inngikk, sånn at den må starte på ny. Det gjelder ikke spørsmålet om en i fortid ser at den har beregnet feil, at det kommer til å bli mye større volym enn det en hadde tatt høyde for. Det er jo kanskje riktig hvis en tar det på ordet, men det er jo, vil jeg våge påstå, en innskrenkende tolkning av EU-domstolen. Jeg er ikke helt sikker på om det på en måte tar konsekvensen av EU-domstolens avgjørelse helt ut. Så er det en sak fra Troms fylkeskommune og Park Nordic om vesentlig avvik. Det er jo alltid et vanskelig spørsmål. Hva er vesentlig og hva er uvesentlig? Og da vet vi jo på en måte denne gamle pressetekstavgjørelsen. Jo, en må se på om den økonomiske balansen i kontrakten endres. Og en må se på om andre ville vært med, eller om andre ville vunnet. Hadde denne endringen vært en del av den opprinnelige konkurransen? I dette tilfellet her, så var det slik at valgte leverandør hadde ikke oppgitt egne priser. Så det var egentlig et avvik som var første spørsmål. Hadde ikke oppgitt egne priser for årlig administrasjon og drift og vedlikehold. Og så var spørsmålet om en hadde da om dette var et avvik som skulle føre til avvisning. Her sier KOFA at og det interessante her er ordet midt i setningen. KOFA viser til NOU-en og sier at en må legge til grunn at avviket blir realisert, men samtidig så er det innenfor det saklige og forsvarlige. Og det må prissettes, og man ser på hvor stort avvik er, altså vil det være et vesentlig avvik,
eller det som jeg snakker om vesentlig endring, som er, noe, som er litt sånn samme parallelt vurderingstema. Og da er jo spørsmålet, ja, når du ser på betydningen av dette avviket, her hadde du ikke oppgitt noen priser, så det var på en måte et, det var et tomt rom, det var noe du måtte fylle ut. Du visste ikke hva prisen var, og da er jo spørsmålet, skal du da legge til grunn det verste scenarioet? Altså, leverandøren kunne i verste fall kreve 1000 kroner for dette, skal han evalueres med den tusenlappen? Eller skal du legge til grunn det realistiske scenarioet? Jeg tror leverandøren nok ville tatt 500 kroner, så du legger til grunn 500 kroner og ser om det var vesentlig. Eller skal du legge til grunn best case scenario? Jeg tror leverandøren kunne fått kjøpt inn for 100 kroner og kunne solgt det for 150. Så jeg tror egentlig 150 er den prisen som mangler. Det er på en måte gapet, og det er avviket. Og det som Kofa sier, det er kanskje ikke så veldig overraskende, men det er at den må ta utgangspunkt i worst case. Har du glemt å prise en prispost, så tar du det verste eller den høyeste prisen det kunne vært, og ser om den prisen er vesentlig, et vesentlig avvik for det som du ellers har tilbudt. Og da var det jo bare en konkret vurdering. Men det er greit å være klar over, og for så vidt ikke veldig overraskende utifra liksom en grunntanken her. Anskaffelsesreglene kommer fra EU, kommer fra et grunnleggende krav om likebehandling og fri bevegelighet eller fri handel over landegrensene. Hvis en tilgodeser leverandøren med at kanskje du hadde vært heldig og klart å holde prisen så lav, og si at avviket derfor ikke er vesentlig, så vil jo denne leverandøren raskt kunne få en fordel. Så hele poenget med drøftelsen om vesentlig avvik er jo, blir oppdragsgiver satt i en posisjon som gjør at den ikke kan håndheve kontrakten, sånn som inngått. Er tilbudet i realiteten noe annet? Så er det en sak om vesentlig avvik og undersøkelsesplikt igjen fra fergebransjen. Vi har jo sett at fergebransjen er populær i anskaffelsesretten. Dette var Norleder, som vi har hørt om tidligere i dag, mot Møre og Romsdal fylkeskommune. Hvor han skulle dokumentere krav til universell utforming. Og så var spørsmålet, ja, denne dokumentasjonen, den var ikke klar på tilbudstidspunktet. Var det likevel greit? Skulle tilbyder, valgte leverandør, vært avvist? Og da igjen, litt sånn som den ene saken som Kristine var inne om, så er KOFA ganske lempelige med når en kan forvente dokumentasjon. Så lenge konkurransegrunnlaget åpner for at dokumentasjon kan komme senere, så var det greit at dokumentasjon kom senere. Det var ikke noen grunn til å anta avvik allerede nå, selv om dokumentasjonen ikke var en del av tilbudet. Og så ser en jo det som ofte er utfordringen i disse sakene fra et leverandørperspektiv, hvis en representerer klager, er jo at klager mener at valgte leverandører ikke vil oppfylle kontrakten. Og det har en sett en del, det har en sett en i en del saker fra fergebransjen, for eksempel, hvor en nå får jo veldig strenge miljøkrav. Og han hadde en helt litt sånn parallell sak, hvor han mente at valgte leverandør, Boral i det tilfellet, ikke ville oppfylle miljøkravet. Dokumentasjonen var ikke med i tilbudet, og en mente at en ville heller ikke kunne klare å fremskaffe dokumentasjon, eller i det tilfellet faktisk ferger, innen kontraktsoppstart. Så er jo spørsmålet, hvordan skal en forholde seg til det som klager? Hvis en er klager i en sånn situasjon, så vil en jo ofte ønske å utfordre det, og så vil en ofte møte et svar fra oppdragsgiver. Ja, men vi har fått et tilbud, og vi må stole på tilbudet. Vi har et tilbud, og vi har en kontrakt. Vi må stole på at leverandør kan oppfylle kontrakten. Og det har egentlig vært holdningen, og det er for så vidt holdningen her også. Utgangspunktet er at oppdragsgiver har en veldig vid adgang til å stole på leverandøren. Hvis leverandøren sier en skal levere, og hvis en har en kontrakt som sier at en skal levere ABC, eller miljøvennlige ferger, elferger, eller her dokumentasjon på et senere tidspunkt, så må oppdragsgiver kunne stole på det, kunne legge det til grunn. Og oppdragsgivers undersøkelsesplikt, eller aktivitetsplikt om en vil, den er relativt begrenset. Det en bør gjøre, det er å kontakte valgte leverandør hvis en får en klage og spør, du, nå har konkurrenten din utfordret deg. Konkurrenten sier at du ikke har dokumentasjon, eller konkurrenten sier at du ikke vil kunne levere disse fergene i tide. Kan du det?
Og i dette tilfellet her så fikk de en bekreftelse fra leverandør. Og det har vi sett i en del andre saker nylig også, at den får en sånn bekreftelse fra valgte leverandør. Prisen er riktige, ferger vil kunne leveres, dokumentasjonen kommer. Og da er det nok ifølge KOFA. Her er hele sitatet for de som vil lese senere. Men der er jo på en måte de rettslige utgangspunktene. Som hovedregel så må du kunne stole på opplysningene, og det er på en måte ikke bare en hovedregel, det er en regel som går veldig langt, altså anvendt i praksis, så er KOFA veldig forsiktig med å overprøve denne tilliten. Og så sier jeg noe om at utgangspunktet er jo at det er kontrakten som regulerer dette. Kontrakten gir jo noen krav, og kontrakten gir noen muligheter til å sanksjonere hvis du ikke følger de kravene, og det er i utgangspunktet nok. Men det skal ikke være en fullstendig hvilepute, så i noen tilfeller så vil du få en konkret oppfordring til å undersøke litt nærmere. Men da er det da denne stille spørsmål, og få et svar og få en bekreftelse, som da vil forsterke tilbudet, og forsterke tilbudets forventning om å oppfylle kravene i kontrakten. Ja, og så er det en sak om tilbakebetaling av klagegebyr, eller egentlig om etterprøvbarhet. Igjen her så var det egentlig knyttet til, eller det var ikke mulig å etterprøve hvordan evalueringen var gjort, og da er det et ganske klart brudd på anskaffelsesregelverket, så det er ikke så veldig overraskende den saken der. Jeg tror ikke jeg sier mer om den. Her er det en interessant sak om lærlingkravet. Det har ikke vært så veldig mange saker om det siden dette kravet kom inn i reglene i 2017. Men her var det da spørsmålet om en ikke ville oppfylle lærlingkravet. Og da igjen, da er vi igjen tilbake til dette med å kunne stole på tilbudet og hvilken aktivitets- eller undersøkelsesplikt har en. Og da tok innklager, eller oppdragsgiver da, hadde her tatt kontakt med valgte leverandør for å forsikre seg om at det ville bli benyttet av lærlinger. I tillegg så hadde det blitt opplyst på en befaring at det ville bli benyttet av lærlinger. Så slik saken ligger an, så har oppdragsgiver der med to anledninger fulgt opp lærlingskravet og fått svar som en fant tilfredsstillende. Og så aner en jo, her har en konkurrent sagt at dette er ikke nok, og vi vet at denne bedriften har ikke lærlinger. Dette er bare tull. Men her har de da fulgt opp med to anledninger og funnet svarene tilfredsstillende. Og da er det i utgangspunktet slik at en må kunne legge det til grunn. Og så var jo problemet her også at det var egentlig, og det var jo desto mer frustrerende for den klagende leverandør da, men det var i liten grad noen misligholdssanksjoner i denne kontrakten. Så det var en kombinasjon av en konkurrent som mente at valgte leverandør ikke hadde lærlinger, og en kontrakt som ga lite rom for å følge opp dersom den skulle brytes. Men det var da nok igjen å undersøke, og vise jo på en måte at aktivitetsplikten er relativt lav. Oppdragsgiver har en stor skjønnsfrihet til å stole på tilbudet. Og så er det en sak om IT-kontrakter, og der var det en hel rekke anførsler, og mange av anførslene ble avvist, men noen av anførslene ble også realitetsbehandlet. Det ene var en anførsel om at kontrakten var veldig lang, 2002 til 2025, det kan man jo være enig i, det er jo nesten hele yrkeskarrieren til de fleste av oss. Men der sier KOFA dessverre da, så sier de at det kravet er foreldet, toårsfristen var løpt ut, så den fikk vi ikke noen prøving av, det hadde jo vært litt interessant. Det andre en hadde var spørsmålet om endringer i kontrakten. Her var det endring av noen lisenser, og det skulle kjøpes noe ganske annet enn det som lå i konkurransegrunnlaget. Og da har han denne interessante formuleringen om at den skulle etablere en framtidsrettet løsning. Og når den skulle etablere en framtidsrettet løsning, så hadde den et veldig stort endringshandlingsrom. Det kan være greit å ta med seg. Kontraktstypen, igjen, ikke veldig overraskende at kontraktstypen har betydning for handlingsrommet. Og det har jo i den Matra-saken så har jo EU-domstolen gått veldig langt i å si at teknologisk utvikling
kan være en grunn til å endre kontrakten uten at det er vesentlig. Så EU-domstolen har allerede innrømmet ganske stort endringshandlingsrom på områder hvor det er en sterk, rask teknologisk utvikling. Men jeg tror første gang jeg ser denne, at det er en fremtidsrettet løsning, at den da må kunne utvide og endre ganske mye, uten at det er en vesentlig endring. Tilsvarende med programvare, her var det en utbytting egentlig av programvare, og så har jeg ikke skrevet akkurat hvilken programvare det var, men det vesentlige her var at det var en endring som var signifikant, og det tror jeg leverandørene var enige om, men KOFA hadde ikke grunnlag nok til å prøve det. Og da er vi litt sånn tilbake igjen til et litt mer grunnleggende og et litt annet spørsmål. Det er jo en del av disse sakene hvor saksbehandlingen i KOFA er jo skriftlig. Det er ikke bevisumiddelbarhet, som jeg kaller det i jusspråket. Altså du fremfører ikke bevis der og da. Det er ikke noen vittner som forklarer seg. Og det setter jo noen begrensninger i hvordan KOFA jobber, hvilken informasjon de får, og hva de kan ta stilling til. Og her ser en et direkte utslag av den begrensningen. Det var ikke egnet egentlig til saksbehandling i KOFA. Og så var det, denne saken var jo saken med alle anførsler, men det var også en anførsel om at det hadde skjedd et ulovlig bytte av kontraktspart. Kontrakten var overført fra en offentlig myndighet til en annen. Den var overført fra TDFØ, og så husker jeg ikke helt i farten fra hvem, men det var overført fra en offentlig myndighet til en annen offentlig myndighet. I tillegg så var det overført fra en leverandør til en annen leverandør. Så det var to bytter. Men her igjen så var det en del tekniske grunner til at det skjedde bytte på oppdragsgiversiden, og KOFA ønsker ikke å gå inn på det og si at det er uansett ikke vesentlig. Og på leverandørsiden så var det ikke nok dokumentasjon til å ta stilling til kravet, så dessverre så fikk vi ikke noen ny pressetekstuttalelse der om leverandørbytte. Ja, så er det en sak om årsakssammenheng. Når gir en feil plikt til avlysning? I denne saken her så var det en ganske... det var litt forskjellige anførsler her også, men den anførselen som var ganske klar, og som på en måte en vant på, var at kunngjøringen sa at dette skulle være en tilbudskonkurranse. Mens når en kom i konkurransegrunnlaget, så var det plutselig en åpen anbudskonkurranse. Så den gikk fra tilbudskonkurranse til åpen anbudskonkurranse, og det var et brudd på etterprøvbarhet og forutberegnelighet, og et brudd på den grunnleggende bestemmelsen i lovens paragraf 4. Så da hadde den egentlig vunnet den saken. Og den drøftelsen der er vel på tre linjer. Og så var det anført en rekke andre ting også, sånn som en gjerne gjør, belte og bukseseler, for å være sikker på at en skal vinne fram med noe, så anfører en ganske mye. Og her var det anført... det var anført noe om avvik, og det var anført noe om evaluering. Og i evalueringen så var det anført at, og det er en litt interessant anførsel, det var anført at konkurransegrunnlaget var så uklart på hvordan du skulle evaluere kvalitet, at du klarer ikke å skille tilbyderne. Så konkurransegrunnlaget klarer ikke å vise nok parametre til å vurdere kvalitet, til at du kan foreta en fornuftig evaluering. Og det som KOFA sier der, det er egentlig at ja, men her var ikke kvalitet så veldig viktig. Det ene er å se på prosenttallet, 85. Altså pris talte 85%, så det alene tilsier at kvalitet ikke var så viktig. Men det som kanskje er like interessant, det er at de sier at løsningen var så godt beskrevet. Dette var, hvis jeg husker riktig, så handler det om en entreprise, og det følte en norsk standard, og det var på en måte, det følte prosesskodene, så egentlig så var løsningen og hvordan den skulle gjennomføre dette prosjektet, det var så klart at det var egentlig ikke noe særlig å skille på. Det som KOFA ikke sier noe om, og som man kan stille spørsmål om da, hvis man skal ha en sånn kritisk gjennomgang, her så kan man jo si ja, hvis det ikke var noe å skille, hvis konkurransegrunnlaget er så uklart at du klarer ikke i konkurransegrunnlaget å se hva som skal være forskjellene, og du klarer ikke i ettertid å si at det var egnet til å vise noen forskjeller, altså det var ikke mulig å se noen særlige forskjeller, ja, var det da et lovlig tildelingskriterium? Altså er det ikke egentlig bare et sånn skinnkriterie da? Du sier at det teller 15%, men i realiteten så er det veldig ullent hva det er, på
pluss at det er umulig å skille og evaluere. Så alle får 10 poeng her. Det var kanskje et mer et hjertesukk enn en rettslig merknad. Ja. Oppsummeringen er blank, fordi det er egentlig veldig vanskelig å trekke ut noen sånne klare linjer, sånn dette er liksom retningen til KOFA. Hvis en skal si noe, så synes jeg KOFA, det er fortsatt sånn at oppdragsgiver, eller hvis man skal kalle det staten har en hjemmebanefordel, så skal litt til å få medhold i KOFA. Oppdragsgiver innrømmes et ganske stort handlingsrom til å stole på tilbudet, et ganske stort handlingsrom til å anta at tilbudet vil kunne levere på et senere tidspunkt, og en ganske stor, et stort handlingsrom når det gjelder hvilken evalueringsmodell en bruker og hvordan en anvender den. Da har vi faktisk 5 minutter igjen, sånn som vi lover da. Det er alltid greit å avslutte litt tidlig på en fredag, ikke? Er det noen kommentarer, spørsmål? Til noen av oss. Det er lov å reise. Ingen? Hvis det ikke er det, så vil vi før vi takker for oss en opplyse om at disse foilene, de blir sendt. Så alle notatene dere har skrevet, kan dere bare kaste. Nummer to, så de kommer sammen med et questback-skjema, hvor dere, en, evaluerer på mange måter dagens innhold og fremføring, slik at vi har evnen til å vilje inn i hvert fall, til å forbedre oss. Og to, komme med innspill til temaer på senere seminarer. Vi kommer til, sammen med meg selv, også i 2020 hadde tilsvarende opplysning vi hadde i 2019, med 4 frokostseminarer, 1 halvdagsseminar, og så er det helt sikkert en eller annen avgjørelse som kommer, som er groundbreaking, som man tar et sånn her halleluja-møte på. Med det så takker jeg både Line, Kristine, Svein Terje, og ikke minst også Frida som står bak der, med både forberedelser og gjennomføring. Og så er det alt for tidlig å si god jul, men i hvert fall takk for i år. Og så ses vi på nyåret.